Stortingets møte lovlig satt, og representanten Dag Terje Andersen vil fremsette et grunnlovsforslag. Dag Terje Andersen, vær så god. President, på vegne av representantene Øyvind Korsberg, Per Christian Foss, Marit Nybakk, Dagfinn Høybråten, Trygve Slagsvold Vedum, Trine Skei Grande, Snorre Serigstad Valen og meg selv har jeg gleden av å fremme forslag om endring i grunnlovens paragraf 14, med sikte på å utelukke at stortingsrepresentanter kan beskikkes som statssekretær. Og grunnlovsforslaget vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som oppført på dagsorden nummer 48. Sak 1 interpellasjon fra representanten Henning Varlo til nærings- og handelsministeren. Regjeringen har som målsetting at forskningsaktiviteten i næringslivet skal utgjøre 2% av bruttonasjonalprodukt. Dette innebærer nesten en tredobling i forhold til dagens nivå. Forsknings- og høyere utdanningsminister Tora Aasland har uttalt i årets budsjettdebatt at det en av hennes største bekymringer at den private forskningsinnsatsen i Norge på bare 0,7% av bruttonasjonalprodukt. Høyre deler denne bekymringen og har derfor i vårt alternative budsjett for 2012 styrket de ordninger som stimulerer til forskning i næringslivet som skattefunn og ordningen brukerstyrt innovasjonsarena BIA. Deler også statsråden denne bekymringen, og siden de aktuelle virkemidlene ligger under hans departement, hvilke tiltak vil han foreslå? Og første taler interpellanten, representanten Henning Varlo, deretter statsråd Trond Giske. Varlo, vær så god. President. Forskningsdebatten kan nok tilsynelatende dreie seg om bare tall, kronebeløp og prosenter. Men den forskningspolitiske debatten må også dreie seg om hvilke grep vi kan ta for å løfte norsk forskning, hvilke strategier og tiltak vi kan utforme politisk for å løse utfordringer og utnytte muligheter, slik at den samfunnsmessige avkastningen av forskningsinnsatsen blir størst mulig. Samtidig må vi tenke smart og langsiktig, satse på områder der vi har særlige fortrinn, og sørge for å posisjonere Norge i det internasjonale forskningssamarbeidet. Gjøre det attraktivt for unge talenter å satse på en forskerkarriere, og sikre norske forskere tilgang til infrastruktur av høy kvalitet. Det er viktig å ta vare på ordninger som belønner våre fremste forskningsmiljøer, men også å sikre tilstrekkelig med midler til fri, nysgjerrighetsdrevet forskning. Det er nemlig ingen gitt å vite hva fremtidens vitenskapelige gjennombrudd kan gi oss av nye teknologier, produkter, bedrifter og bransjer. Høyre vil også i 2012 reise interpellasjoner og fremme representantforslag her i Stortinget om disse og andre temaer innenfor forskningspolitikken. Og så får vi først og fremst kanskje ta talldebatten når vi behandler budsjettene. Dagens interpellasjon er delvis et unntak. Min interpellasjon dreier seg om hvor stor den private forskningsinnsatsen og viktigere, hvor stor den bør være i Norge, og hvordan vi kan komme dit. At næringslivet investerer i forskning og kunnskapsutvikling viktig av minst fire grunner. Den samlede norske forskningsinnsatsen skal gi samfunnet det mangfold av ny kunnskap som trengs for å kunne løse utfordringer i alle deler av samfunnet, og således trygge morgendagens verdiskapning og velferd. Det er åpenbart slik at forskning i bedriftene nødvendig for å klare dette. Det er også naturlig at samfunnets samlete forskningsinnsats må være et spleiselag, der den offentlige finansieringen først og fremst skal sikre grunnforskning, infrastruktur og forskning der den samfunnsmessige avkastningen høy. Den private finansieringen vil naturlig nok kanaliseres til mer næringsrettet forskning, der det først og fremst kan skapes bedriftsøkonomisk avkastning. Så vet vi at norske bedrifter har et høyt kostnadsnivå, sammenlignet med de fleste konkurrenter i andre land. Det er først og fremst høyere kvalitet og mer innovative produkter som kan tåle denne kostnadsulempen. Satsing på forskning og utvikling i næringslivet bidrar sterkt til dette og styrker dermed bedriftenes konkurransekraft. Til slutt er det slik at bedrifter og land som skal gjøre det bra i fremtiden,
må ha høy innovasjonsevne, altså endringsvilje og muligheter til å utvikle og eller ta i bruk ny teknologi og nye løsninger. Satsing på forskning i bedriftene styrker næringslivets og dermed hele landets innovasjonsevne. President, de fleste utviklete land har fastsatt mål for hvor stor deres forskningsinnsats bør være. Målene varierer stort sett mellom 2,5 og 5% av BNP. Norge har lagt seg på anbefalingen fra EU om at den samlede forskningsinnsatsen bør utgjøre 3% av BNP. Dette kan oppfattes som en målestokk på hvor mye av dagens verdiskapning som bør legges til side og investeres i ny kunnskap for å sikre morgendagens verdiskapning. Videre er det fastsatt at det offentliges andel skal utgjøre 1% og næringslivets andel 2%. Sammenlignet med de fleste land det naturlig å sammenligne seg med, kommer Norge godt ut når det gjelder den offentlige forskningsinnsatsen, som nå er like under målet om 1% av BNP. Den private forskningsinnsatsen derimot utgjør kun ca. 0,7% av BNP, selv om det de siste 15 årene har vært en relativt sterk vekst. Den private forskningsinnsatsen må altså nesten tredobles for å nå målsettingen som regjeringen har fastsatt, i tillegg til å ha en økning som holder tritt med forventet BNP-vekst i fremtiden. Det er, president, ikke vanskelig å se at dette vil kreve mye ny politikk, sterkere virkemidler og sikkert også mer generøse insentivordninger enn det vi har i dag. Likevel er det slik at når Høyre undertegnede ved flere anledninger har utfordret forskningsministeren på dette temaet, har svarene vært unnvikende. Ifølge Soria Moria 1 og 2 ligger målet om 3% til forskning fast, selv om tidsangivelsen for når målet skulle nås ble strøket i Soria Moria 2-erklæringen. Men forskningsministeren har ikke villet svare på om regjeringen har en plan for å nå dette målet, utover å vise til dagens virkemidler. Men i en replikkveksling i debatten om årets budsjett innrømmet hun at den svake forskningsinnsatsen i næringslivet var hennes store bekymring. Jeg vil anta at næringsministeren også deler denne bekymringen, ettersom det later til å være enighet om viktigheten av å satse på mer kunnskapsbasert næringsliv i fremtiden. Jeg vil også tro at regjeringens forskningsutvalg har drøftet dette temaet, og at næringsministeren derfor har vurdert hvordan de eksisterende virkemidlene, som i stor grad ligger i hans departement, kunne vært styrket. For selv om næringslivets økte forskningsinnsats primært må komme fra bedriftene og finansieres av næringslivet, så er det slik at noen av tiltakene vil innebære økte offentlige budsjettposter. For eksempel dersom skattefunn skal utvides og styrkes, eller andre skatteinsentiver etableres, og en sterk vekst i næringslivets forskningsinnsats må følges opp med økte rammer i de ordningene der det offentlige bidrar, som for eksempel ordningen brukerstyrt innovasjonsarena. Jeg vil derfor understreke at jeg tror de offentlige forskningsbudsjettene må økes utover 1% av BNP dersom en slik sterk vekst i privat sektor skal kunne realiseres, slik at 3%-målet totalt sett nås. Trøsten får da være at veksten i næringslivets forskningsinnsats ikke behøver å bli fullt så stor som dagens tall tilsier. Med mindre vi da ikke gjør som våre nordiske naboland og justerer opp målet til 4% av BNP. Men først og fremst må det altså klarlegges om regjeringen har planer for å nå målet den selv har fastsatt. Og det er naturligvis en kompliserende faktor at det ikke finnes noe fastsatt tidspunkt for når målet skal nås, etter at regjeringen fjernet dette da gjeldende forskningsmelding ble vedtatt i 2009. President, jeg ser derfor frem til næringsministerens svar. Og spørsmålene mine er altså oppsummert. Fastholder regjeringen målet om at det skal investeres 3% av BNP i forskning? Skal næringslivets andel fortsatt være 2%? Når tror næringsministeren dette målet kan nås? Og hvilken strategi vil næringsministeren anbefale at regjeringen i så fall velger? Statsråd Trond Giske. President, problemstillingen representanten Valo reiser er viktig og interessant, men også mer sammensatt enn det framstilles i interpellasjonen. Forskning gir opphav til nye ideer, organisasjonsformer og teknologiske løsninger som kan bidra til økt innovasjon i næringslivet og i offentlig sektor.
Forskning også et redskap for å gjøre ideer om til innovative løsninger. Den forskningsinnsatsen som legges ned i foretak over universiteter, høyskoler, helseforetak og forskningsinstitutter, bidrar til at dagens og morgendagens virksomheter står bedre rustet for fremtiden. Ifølge foreløpige tall, publisert av Statistisk sentralbyrå 28. oktober 2011, brukte næringslivet 18,5 milliarder kroner på egenutført forskning og utvikling i 2010. Året før brukte næringslivet 18,2 milliarder kroner på egenutført FoU, og kjøpt FoU-tjenester for 5,6 milliarder kroner i tillegg til egenutført FoU-innsats. Vi har dessverre ikke tall for innkjøpt FoU for 2010 enda, fordi SSB ikke har planlagt publisering av endelig og fullstendig FoU-statistikk for 2010 før i slutten av februar 2012. Det var videre en klar vekst i næringslivets FoU-innsats fra 2005 til 2008, men deretter har veksten stoppet opp. Basert på den foreløpige publiseringen fra SSB gikk næringslivets investering i egenutført FoU som andel av bruttonasjonalprodukt ned fra 0,78 i 2009 til 0,74 i 2010. Dette er om lag samme nivå som i 2007 og 2008. Antall foretak som rapporterer om å ha egen forskningsaktivitet er om lag uendret. Det er først og fremst aktiviteten i det gjennomsnittlige foretaket som er noe redusert. Det er grunn til å tro at denne oppbremsingen har bakgrunn i usikkerheten både når det gjelder finansiering og markedsutsikter, som har fulgt finansuroa de siste årene. Den internasjonale økonomiske krisen har trolig fått merkbare konsekvenser også for norsk næringsliv. En av konsekvensene ser ut til å være at norske bedrifter ser seg nødt til å utsette eller nedskalere investeringene i langsiktig kunnskapsutvikling, forskning og innovasjon. Fra innovasjonsundersøkelsen for 2008 til 2010, som SSB nettopp la fram, vet vi at økonomiske faktorer ser ut til å ha særlig betydning for foretakens innovasjonsaktiviteter. Både blant innovatører og blant ikke-innovatører har det vært en økning i andelen foretak som rapporterer at en eller flere hemmende faktorer har vært svært viktig eller nok så viktig for å hindre eller begrense deres innovasjonsaktivitet. For høye innovasjonskostnader, mangel på finansiering innenfor foretaket eller konsernet og mangel på finansiering fra kilder utenfor foretaket er mest rapportert. Finansieringsbidraget fra det offentlige til næringslivet har imidlertid aldri vært så høyt som i år. Bevilgningen til forskningsrådet over NHDs budsjett er økt fra 896 millioner kroner i 2005 til 1360 millioner kroner i 2012. Den næringsrettede støtten til FoU over NHDs budsjett, som også omfatter FoU-kontrakter i Innovasjon Norge og romforskning, var om lag 1370 millioner kroner i 2005 og er økt til om lag 2200 millioner kroner i 2012. Det har med andre ord vært en betydelig økning fra denne regjeringen når det gjelder investering i forskning, i og for næringslivet. Aktuelle virkemidler og hensiktsmessige tiltak som samspiller med disse ligger også i andre departement. Jeg vil i din forbindelse vise til forsknings- og høyere utdanningsministerens svar på interpellasjonen fra Valo 17. november 2011. Økningen fra 2011 i bevilgningen over NHDs budsjett til Norges forskningsrådsprogrammer er rettet mot en styrking av forskning innen bio- og nanoteknologi og kommersialisering av forskningsresultater. Årets tildeling av BIA-programmet muliggjør en utlysning på 450 millioner kroner for en fireårsperiode. Det er en betydelig utlysning. Bevilget beløp totalt i BIA siden oppstarten i 2006 er 2,3 milliarder kroner. Samlet investerte midler i BIA-prosjektene når næringslivets eget bidrag medregnes utgjør om lag 6,5 milliarder kroner. Regjeringen opprettholder videre i 2012 en høy aktivitet under ordningen med FoU-kontrakter som ligger under Innovasjon Norge. For 2012 vil dette i denne ordningen blant annet legges stor vekt på prosjekter innen næring, der Norge har et naturlig fortrinn, og på prosjekter som bidrar til internasjonalisering av norske bedrifter. Representanten Valo nevner også SkatteFUNN som ligger under finansministerens portefølje i sin interpellasjon. SkatteFUNN ble innført for små og mellomstore foretak fra 1. januar 2002, og for alle foretak fra 1. januar 2003. Antallet foretak som bruker SkatteFUNN er redusert hvert år siden 2004, samtidig har det vært vekst i gjennomsnittlig støttebeløp per foretak. Regjeringen har styrket SkatteFUNN gjennom de siste årene. Fra skatteåret 2009 ble blant annet takene for årlige prosjektkostnader for egenutført FoU hevet fra 4 millioner kroner til 5,5 millioner kroner, og fra 8 millioner kroner til 11 millioner kroner for innkjøpt FoU. Videre oppdaterte regjeringen regelverket med virkning fra 1. januar 2011, blant annet ble en ny definisjon av eksperimentell utvikling inkludert.
Skattefinnordningen er dermed nå relevant for foretak som utvikler teknologier hvor det kreves investeringer til demo- eller pilotanlegg. Totalt skattefradrag gikk noe ned i perioden 2005-2009, men økte igjen i 2009, og i 2010 og 2011 forventes en relativ flat utvikling. Skatteutgifter for 2012 er anslått til om lag 1300 millioner kroner. Den langsiktige målsettingen om at den samlede forskningsinnsatsen skal utgjøre 3% av BNP, ligger fast, fordelt på offentlig og privat sektor. Dette er den samme langsiktige målsettingen som EU har, og avspiller om lag både nivå og fordeling mellom næringsliv og offentlig sektor i USA, men regjeringen har også understreket behovet for å vri oppmerksomheten i forskningspolitikken fra et slikt mål for ressursinnsats og over til resultatene av innsatsen. Utviklingen av ressursene som brukes på forskningsområdet er ikke i seg selv en god indikator for utvikling, kvalitet og resultater. Hverken Soria Morias 3%-mål eller OECD-gjennomsnittet er et sluttmål i seg selv, men bare ett av flere mål for en utviklingsbane som skal bidra til at vi som nasjon står tilstrekkelig rustet for morgendagens utfordringer. Samfunnets evne til overføring og bruk av forskningsbasert kunnskap er det sentrale. Avstanden til 3%-målet preger en del år den forskningspolitiske debatten i Norge. Det må ikke overskygge hva vi faktisk har oppnådd på området. Regjeringens høye ambisjonsnivå for de offentlige bevilgningene og de samlede forskningsinvesteringene står fast. En god nærings- og forskningspolitikk er ikke avhengig av om måltallet nås i 2012, men at vi bidrar til at landets samlede ressurser utnyttes til det beste for den fremtidige verdiskapingen. Vårt endelige mål er at Norge skal bli en av de ledende, innovative, dynamiske og kunnskapsbaserte økonomiene i verden. Det er et ambisiøst mål, og vår evne til å skape verdier i fremtiden vil helt sikkert i enda større grad enn i dag være avhengig av vår evne til å utvikle og ta i bruk ny kunnskap. Det krever at det norske samfunnet kan utnytte forskningsresultater som er utviklet internasjonalt, og at vi selv er i forskningsfronten der vi har muligheter til det. Såvel nødvendig omstilling og videreutvikling av nåværende næringsliv som etablering av nye virksomheter vil i årene fremover i enda større grad være kunnskapsbasert. Skal vi evne å møte fremtidig konkurranse, vil det være helt nødvendig å styrke kunnskapsbasen, både i det eksisterende næringsliv, såvel som i de offentlige kunnskapsleverandørene. Men det er også et blandet bilde vi har av utviklingen, der lave forskningsinvesteringer i næringslivet går sammen med at Norge har et høyt innslag av forskerårsverk og forskningspersonell. Av de ressursene som anvendes til FoU vil trolig antall personer som er involvert fortelle mest om økonomiens evne til å bygge opp og spre ny kunnskap. Slik antall forskerårsverk blir definert av OECD, og der kommer foretaket Norge ut som de 8. mest årsverksintensive blant OECD-landene. Det forteller oss også noe annet om forskningsambisjonen. Det er om lag 64 000 arbeidstakere innenfor det vi kaller forskerpersonell, hvorav mer enn 23 000 i næringslivet. Og i 2010 kom det om lag 10 000 nye høyere gradskandidater fra universitetet og høyskoler, og om lag 1000 PhD-kandidater i tillegg. Det betyr at selv om alle de nyutdannede gikk inn i forskning, ville det ta 4-5 år eller mer før en dobling av forskerpersonellet finnes sted. Selvfølgelig er det en for enkel sammenligning, men jeg formidler at det ikke er fornuftig å stille seg en situasjon der hoveddelen av de nyutdannede går inn i ren forskning. Ikke bare det umulig å se for seg hvilke virkemidler vi skulle bruke, men det vil føre til at næringsliv og forvaltning i samme periode ikke får tilgang til kvalifiserte og nyutdannede kandidater. Utvikling av et mer kunnskapsbasert næringsliv innebærer økt satsing på forskning, men økt forskningsaktivitet må være en langsiktig prosess. Næringslivets FoU-innsats vil avhenge av de generelle rammebetingelsene, av tilgangen til forskningsressurser og kunnskap og av egen finansiering, og utløsende finansiering fra det offentlige. Når dette er på plass, er det næringslivets eget ansvar å gjennomføre forskning og utvikling for fremtidig konkurransedyktighet. Gjennom noen år har det vært uro i finansmarkedene som har lagt en demper på aktiviteten i næringslivet. Det viser hvor viktig regjeringens bidrag i finansmarkedene har vært, og det begrenser hva vi kan oppnå gjennom selektive tiltak. For at ny kunnskap skal føre til innovasjon i privat eller offentlig sektor, må den tas i bruk. Virksomhetens samspill med forskningsmiljøene er viktig. Det skjer direkte gjennom kommersialisering av forskningsresultater og indirekte gjennom næringslivets rekruttering av kandidater og forskere, oppdragsforskning, kunnskapsformidling og kompetanseutvikling. Universiteter, høyskoler, helseforetak og institutter er dessuten viktige utvekslingshavner for kunnskap og teknologi, utviklet i ulike land gjennom deltakelse i internasjonalt forskningssamarbeid. Og neste taler er interpellanten Henning Warloe, vær så god.
Takk, president. Det riktig at jeg har tatt opp dette temaet som også statsråden nevnte I tidligere interpellasjon, og det har vært tatt opp I ulike sammenhenger. Men det altså vanskelig å få noe svar på det vi spør om. Og det var det dessverre også I innlegget fra næringsministeren. Jeg klar over det at målsettingen da fortsatt at Norge skal være et av de mest innovative landene I verden. Jeg valgte å ikke bruke den mot regjeringen I mitt første innlegg, men for jeg enig med statsråden I at det en veldig ambisiøs målsetting. Det jo kanskje et understatement, som det heter. Spesielt når vi vet altså at Norge ligger dårligst an I Norden. Vi på bunn når det gjelder satsing på forskning og utvikling. Vi ligger under gjennomsnittet I EU, eller Europa, for innovasjon. Vi også dårligst I Norden på kommersialisering av forskningsresultatene. Høyre fremmet like før jul, eller det ble behandlet like før jul her I Stortinget, et eget forslag fra Høyre om kommersialisering, styrket kommersialisering av forskning. Og vi altså også viser indikatorrapporten fra Forskningsrådet, som kom I fjor høst. Vi også dårligst på samarbeid og kontakt mellom akademia, universiteter og høyskoler altså, og næringsliv. Der skiller altså Norge seg ut i negativ retning I forhold til de andre nordiske landene, som det enkelt å sammenligne oss med egentlig. Så på alle disse, når det gjelder alle disse forholdene og faktorene, så ligger vi altså dårligst an I Norden. Og det som da på en måte litt trist, jo at de andre nordiske landene ikke bare bedre enn oss I Norden, men de ligger også på topp blant de europeiske landene. Der ligger altså Sverige på topp, der ligger Finland på topp, og så videre, og Danmark. Så vi har altså noe å strekke oss etter, og det jo derfor vi utfordrer da også nå næringsministeren og tidligere forsknings- og høyere utdanningsministeren. Hva tenker regjeringen om dette? En ting jo å ramse opp hva man gjør, men det jo åpenbart ikke slik at politikken fungerer tilfredsstillende når vi altså skårer så vidt dårlig. Så jeg får gjenta mine spørsmål, president. Fastholder regjeringen at målet om at det skal investeres 3%, at dette målet står, investere 3% av BNP I forskning? Skal næringslivets andel fortsatt være 2%? Når tror statsråden at målet kan nås? NHO har laget en plan som viser at målet kan nås I 2030, men det krever også stor innsats. Og hvilken strategi vil næringsministeren anbefale at regjeringen I så tilfelle velger? Statsråd Trond Giske. President, som jeg sa I mitt forrige innlegg, så står 3%-målet fast. Og det et faktum, president, at den norske forskningsinnsatsen aldri har økt så sterkt som den har gjort under den rødgrønne regjeringen. Det faktisk slik, president, at prosentvis så har forskningsbudsjettene økt like mye som kulturbudsjettene, som jeg kjenner godt, og som jeg vet at representanten Warlo også kjenner godt. Vi har snakket mye om et kulturløft. Det få som har snakket om et forskningsløft, men realiteten at den prosentvise økningen har vært til dels større og over disse årene omtrent den samme som kulturøkningen. I milliarder mye mer, fordi at utgangspunktet selvsagt var mye større budsjetter. Så det også riktig at vi ligger litt lavere I det private næringsliv. Nå det jo ikke noen ulempe, president, at vi har et veldig høyt BNP, og at det dermed en stor forskningsinnsats likevel ikke utgjør så mye prosentvis av BNP som det gjør I mange andre land. Blant annet skyldes jo det veldig store oljeinntekter, som gjør at vi får mye igjen for pengene. De milliardene vi bruker I forskning, for eksempel I olje- og gasssektoren, store investeringer, men prosentvis av den bruttoomsetningen som de genererer, utgjør de ikke så mye som I andre industrier. Det skal vi være glad for, fordi at det gir enorme inntekter til landet vårt. Samtidig så beskriver representanten Warlo et riktig bilde om at verdensøkonomien blir mer kunnskapsbasert, og at det å være en innovativ nasjon krever en kontinuerlig innsats for å forbedre kunnskapen, produksjonsprosesser og produkter.
Der mener jeg at vi har blitt bedre I løpet av de siste årene I det å kommersialisere forskningsresultater. Jeg synes universitetene og forskningsinstitusjonene våre gjør en stadig bedre jobb I å bidra til knoppskyting, til bedriftssatsing, til patentering, til næringsutvikling. Vi må ha gode forskningsmiljøer ved universiteter, høyskoler, helseforetak og forskningsinstitutter, men vi må også ha denne broa inn I næringslivet, som representanten også opptatt av. Det også et viktig mål, president, å øke kvaliteten I norsk forskning, fordi at det ikke bare antall kroner eller antall hoder, som jo gjerne lett å måle, som avgjørende, men det også at kvaliteten I forskningen av internasjonal verdi, at den faktisk bidrar til å utvikle kunnskap som unik, som etterspurt og som også nyttig for norsk næringsutvikling. Og så det et viktig mål, president, at de norske forskningsmiljøene og kunnskapsbedriftene har et tett internasjonalt forskningssamarbeid, blant annet gjennom bred deltakelse I EUs rammeprogram for forskning og teknologisk utvikling. Vi må innse, president, at det aller meste av ny kunnskap kommer til å bli utviklet I andre land I Norge, og det at våre miljøer kan ta dem I bruk raskt og effektivt, av stor betydning også for norsk næringsliv. Da neste taler representanten Ingrid Heggø, deretter representanten Bente Thorsen. Heggø, vær så god. Gode president, det et veldig viktig tema som interpellanten her tekker opp. For å skape grunnlag for fremtidig verdiskapning og velferd, det avgjørende viktig at våre bedrifter tekker bruk ny kunnskap og satser på næringsrettet forskning. Dette vi nok enige om alle sammen. Vi kan nok også være enige om at vi ikke har nådd målet vi har sett oss som 3% av BNP til forskning I næringslivet. Et kunnskapssamfunn basert på kunnskapsintensive råvarebaserte næringer med relativt lav grad av patentering kommer dårlig ut på de vanlige internasjonale indikatorene. Selv forskningsintensive bedrifter som Statoil faller dårlig ut. Fordi petroleumsnæringen definert som lavteknologisk. Indikatorene fanger også I mindre grad opp effekten av innovasjon I offentlig sektor. Men selv om det både bør og kan forskes mer fra næringslivets side, så det ikke sånn at 3%-målet et mål I seg selv. Regjeringen har sett seg et djerve mål om at vi skal bli en ledende, innovativ, dynamisk og kunnskapsbasert økonomer I verden. For å nå dette målet satses det på en aktiv næringspolitikk, målrettet satsing, spesielt på områdene marin og maritim sektor, miljø, energi og reiseliv. Dette det motsatte av en næringsnøytral politikk. Den offentlige FoU-støtta til bedrift I næringslivet betydelig styrket gjennom de siste 10 årene, og det ligger nå på et relativt høyt nivå sammenlignet med andre land. Forskningsrådets støtte til næringslivet øker med mer enn 300 millioner kroner I perioden 2006-2010. I 2010 ble om lag 2,3 milliarder kroner kanalisert som offentlig støtte til næringslivets FoU gjennom forskningsråd og skattefunn, som også representanten var inne på. De utgjorde om lag 10% av den offentlige støtten til FoU. Min påstand at vi også I denne debatten vil oppleve at representantene fra Høyre svartmaler situasjonen vi har I Norge, og spesielt når det gjelder norsk næringsliv. Hverken forskningsinnsatsen eller innovasjonsevne I Norge som dårlig som mange vil ha det til å fremstille det som. Høyre vil jo også åpne for at skattefunnordningen skal dekke innovasjonsaktiviteter. Problemet med det at det vil skape store avgrensningsutfordringer. Hver innovasjon og hver mer driftsorientert aktiviteter. Dette vil utfordre skattefunnordninger. Og faren kan bli at mye ender opp I rettssystemet. Regjeringen har iverksatt en rekke ordninger for å styrke samarbeidet mellom universitet og næringsliv. Forskning I og for næringslivet og kommersialisering av forskningsresultat. Særlig kan det nevnes ordning med Senter for forskningsdrevet innovasjon og Forskningssenter for miljøvennlig energi. Norwegian Centers of Expertise, nærings-PhD-ordningen, virkemiddel for regional FoU og innovasjon og VRI. Også ordningen med regionale forskningsfond har jeg lyst til å nevne.
Brukerstyrt forskning, der bedriftene prosjektledere for forskningsprosjektene styrket. Her prosjektenes forventet utløsende effekt på bedriftens egne FoU-aktiviteter et kriterium for tildeling. Det bra. Systemet for og bevilgningen til kommersialisering av forskningsresultat fra universitet, høgskoler, institutt og helseforetak også blitt styrket de senere årene gjennom Forny 2020-programmet. Jeg har også lyst til å nevne HAV21 og Mariano. Vi forsker faktisk nå maritimt for nærmere 3 milliarder kroner årlig i dette landet, og det veldig mye penger. Men vi må alltid spørre oss, bruker vi ressursene rett? Hva slags kunnskap trenger vi i årene fremover? Og finnes det områder der vi trenger å styrke innsatsen vår? Miljøteknologi er et annet tema jeg har lyst til å dra fram. For å øke innsatsen mot utviklingen av miljøteknologi har vi i 2011 etablert et helt nytt 3-årig program for nettopp miljøteknologi. President, den nye forskningsmeldingen som kommer neste år blir svært viktig. Norge er et godt land å drive næringsvirksomhet i. Det går bra i Norge, og det finnes mange folk med optimisme, pågangsmot og gode ideer. Det betyr ikke at vi ikke har utfordringer, og at vi ikke hver dag skal jobbe med å gjøre vilkårene enda bedre. Tvert imot arbeider vi med rammevilkår for næringsvirksomhet helt kontinuerlig hver dag. Da neste taler representanten Mynte Thorsen, deretter representanten Svein Flåtten. Thorsen, vær så god. President. Først så vil jeg takke representanten for han tok opp dette viktige tema om styrking av næringsforskning. Nå er det en gang også så at fremtiden den skal også skapes, den vedtas ikke. Og vi må derfor legge forholdene til rette for at mennesker som er i stand til å legge forholdene til rette for mennesker som er i stand til å skape verdier. Investeringen i humankapital må styrkes hvis velferd og velstand skal opprettholdes. Norsk nærings- og arbeidsliv er i liten grad i stand til å konkurrere på pris med utenlandske næringer. Våre bedrifter må konkurrere på topp kvalitet og med effektive løsninger for å selge sine varer og tjenester. Derfor er det av stor betydning at norske bedrifter får gode og forutsigbare insentiver til å drive med forskning og utvikling. For å få til dette, så må forskningsinnsatsen styrkes, og da må forholdene legges til rette for at næringslivets forskningsinnsats, Forskningsrådets brukerstyrt innovasjonsarena og Senter for forskningsdrevet innovasjon og SkatteFUNN er viktige virkemidler for å stimulere til tettere samarbeid mellom næringsliv og akademia. Et annet viktig tiltak har vært gaveforsterkningsordningen som ble innført i 2006. Denne har regjeringen nedlagt, og det synes jeg står i stor kontrast til Hegge, som roser regjeringen sin satsing på samarbeid mellom næringsliv og utdanningsinstitusjoner. Fremskrittspartiet oppfatter dette som et kutt i noe av den mest brukerstyrte forskningen vi har. Industri og annet næringsliv har en rekke gaveprofessorater gående over flere år. Tilbakemeldingen fra blant annet maritim næring er at gaveforsterkningsordningen har vært avgjørende for å få på plass hele 20 gaveprofessorater til maritim FoU på universiteter og høyskoler over hele landet de siste årene. Vi mener det blir vanskelig å nå regjeringens mål om at næringslivet skal stå for 2/3 av forskningsinnsatsen i Norge, når næringsrettet forskning systematisk taper i budsjett etter budsjett. Og Fremskrittspartiet var faktisk veldig spent på hvilke tiltak statsråden vil foreslå for å styrke næringsforskningen. Statsråden viste at han var veldig klar over betydning av bedriftsforskning. Og regjeringen har som mål at Norge skal bli verdensledende innen forskning og utvikling. President, jeg må si dessverre så tok ikke statsråden ballen. Han benyttet ikke muligheten til å komme med noen som helst nye tiltak for å styrke næringsforskningen. Og det kortet i hvert fall ikke veien til målet. Da neste taler representanten Svein Flåtten, deretter representanten Alf Egil Holmli. Flåtten, vær så god.
President, dette et tema som mange opptatt av, ikke minst i norsk næringsliv. Derfor det litt overraskende for meg å høre representanten fra Arbeiderpartiet beskrive det å ta opp disse temaene som en svartmaling av situasjonen som er. Ingen har sagt at det noe galt med de tiltakene som i gang. Tvert imot. Men målene ikke oppnådd. Og spørsmålet fra interpellanten jo, hva kan vi gjøre? Og da synes jeg blir helt feil å avfeie det som en svartmaling av situasjonen, og å svare med utsagn som at Norge et godt land å drive næringsvirksomhet i. Det det for så vidt ingen tvil om, men det som nå saken at vår konkurransekraft betydelig svekket i de senere år, og det har selvsagt også sammenheng med krisen i Europa, som statsråden inne på. Men det betyr jo da nettopp at i en sånn situasjon så må vi jo bruke alle de midler som tilgjengelige for å reparere på den situasjonen. Ikke akutt, men på sikt. Og da ligger forskning og utvikling i bunnen. Hvis vi skal bli de ledende i verden på innovasjon, som statsråden inne på, som vi for så vidt alle ønsker, så det helt nødvendig. Og da mener jeg, president, at det hjelper ikke å bombardere Stortinget med statistikk og prosentregning om hva som gjort. Det viktige for oss, og det som interpellanten interessert i å høre, hvordan tenker man seg det fremover. Og jeg for så vidt enig i at næringsministeren har begrensede tiltak i sin portefølje. Flere har vært innom skattefunn her. Der har vi flere ganger foreslått utvidelser. Jeg synes at å møte det som representanten Heggø gjør med avgrensningsproblematikk, å undervurdere næringslivet i betydelig grad, for det betyr jo at man rett og slett mener at de ikke har tenkt å håndtere dette på den måten som de skal gjøre. Så jeg synes at heller, som statsråden gjør, heller å fremheve hva det offentlige har gjort og gjør, og at der vokser bevilgningene, så vil jeg heller sett på hva kan vi gjøre for næringslivet, og særlig for de eksisterende bedrifter. Ikke bare det som skal skapes på nytt, men de eksisterende bedriftene som i gang, for der foregår utrolig mye innovasjon, mye forskning, mye utvikling. Og da blir det også naturlig, president, å gå litt utover statsrådens portefølje, men han liker jo det av og til selv også, å gå utover porteføljen sin, særlig for eksempel i forbindelse med formuesskatt, kan ikke la være å minne ham om det. Hvis norske bedrifter fikk beholde de 12-14 milliardene som i formuesskatt til å investere i sin egen virksomhet, og da snakker jeg om de som i gang, jeg snakker om de som tjener penger, de som dessverre, vil noen si, har formuer som eierne betaler formuesskatt av. Det var også penger som helt sikkert ville bli satt inn i forskning og utvikling. Jeg tror at det ville være et av de svært gode tiltakene. Så vil jeg gjerne nevne et område til. Vi skal få en gjennomgang av Innovasjon Norge. Innovasjon Norge går jo ikke direkte på forskning og utvikling, men mange bedrifter og mange søknader ligger i grenselandet mellom det. Og så der bør man se på om virksomheten nok fremtidsrettet, om den går nok inn mot det vi skal leve av fremover. Det betydelige midler som ligger i dette området hvert eneste år, og så det burde være gjenstand for en vurdering når vi kommer så langt, president. Neste taler representanten Alf Egil Holmelie, deretter representanten Rigmor Andersen Eide. Holmelie, vær så god. President, det et viktig spørsmål som representanten Varlo tar opp. Jeg har selv jobbet med næringsrettet forskning både i næringsliv og i universitet, så derfor det her et spørsmål som har engasjert meg sterkt, og som
flere har vært inne på før i dag, som er viktig både på fremtidens nye næringsliv som vi ikke kjenner i dag, og for de eksisterende bedrifter som trenger å omstille seg. Det viktigste grunnlaget for næringsrettet forskning er at vi har en solid samlet forskningsinnsats i landet vårt. Og det er mange som liker å spreie myter om norsk forskning. Derfor så kan det være greit med noen få konkrete fakta. Den offentlige finansieringen av forskning i Norge har økt med 28% under denne regjeringen, og det er realvekst. Vi må tilbake til tidligere regjeringer for å finne et år der realveksten i forskningsinnsats fra det offentlige gikk ned fra år til år. Men når det gjelder privat finansiert forskning, så ligger også Norge langt fremme i den forstand at det ikke er privat finansiert, men den offentlige støtten til private bedrifter. Norge gir mer offentlig forskningsstøtte til bedriftene enn våre naboland gjør, regnet i forhold til BNP. Og forskningsrådet sin støtte til bedrifter har blitt fordoblet under denne regjeringen. Skal vi styrke den næringsrettede forskningen, så er kanskje det noe av det viktigste vi kan gjøre, det er å bygge relasjoner mellom forskningsinstitusjoner og næringslivet. Og der har regjeringen tatt i bruk ulike virkemidler for å lage arenaer for samarbeid. Et av de største grepene for å lage arena for samarbeid mellom ulike akademiske miljø og ulike bedrifter, store og små bedrifter, er 11 forskningssenter for miljøvennlig energi. Jeg har selv vært med og jobbet i noen av dem, og der er det et godt og tillitsfullt og innovativt samarbeid mellom akademiske miljø og næringslivet. Vi har også et måte å samarbeide mellom bedrifter og forskningsstyrer på, som er mer regionalt forankret. Og det skjer i forhold ved at regionale næringsklynger, det kan for så vidt være også nasjonal, men stort sett er det regionale næringsklynger, som knytter samarbeid med regionale forskningsstyrer. Og den type samarbeid blir gjerne finansiert gjennom ordninger som gjennom Innovasjon Norge, gjennom Arena-programmet og Norwegian Center of Expertise. Og hvis ikke jeg husker feil, så foreslo faktisk Høyre i 2011 å redusere finansieringen til denne type støtteordninger for å finansiere kluster av bransje og forskning, ofte regionalt forankret. Det er litt underlig, for det er nettopp denne type klustersamarbeid som professor Reve pekte på som noe av det viktigste vi kan gjøre når han la frem det store forskningsprosjektet sitt som LONH har stått bak, og som tar og ser fokus på hvilke fremtid i næringslivet vi trenger. Så min erfaring er at regional samarbeid gjennom gode næringskluster og forskningsmiljø i region er kanskje noe av det beste arenaen for å skape den samarbeid mellom næringsliv og forskning som vi trenger for å få innovasjon, for å få relevans i forskningen. Nå kan jo en sikkert diskutere om den store støtten som det offentlige bruker mot bedriftene for å utløse privat forskning, hvorfor ikke den slår til, når vi, som jeg var inne på innledningsvis, at vi faktisk bruker mer offentlige midler for å støtte forskning i bedriftene enn vi gjør i vår naboland. Hvorfor er det da sånn at bedriftene ikke bruker tilsvarende mye forskning på egen kjøl? Og her har vi helt klart en behov for å diskutere om den store støtten vi gjør til bedrifter for å utlyse privat forskning, om den er rett innrettet. Det går godt an å diskutere om det skal være andre former, om det skal være andre størrelser på enkelte program. Men det som jeg har lyst til å påpeke, det er jo det at vi har i dagens situasjon der deler av norsk næringsliv går veldig godt. Det gjelder for eksempel offshore-næringer, og det gjelder blant annet i perioder har det i hvert fall vært sånn at sjømatnæringen går godt. Så det en kan spørre, hvorfor vil ikke de satse av egen midler for å trygge sin egen fremtid? Neste taler er representanten Rigmor Andersen Eide, som så langt er siste inntegnet taler med 5 minutters taletid. Andersen Eide, vær så god. President,
Takk til interpellanten. Dette er et viktig tema. Dette her er en viktig debatt. Kunnskap er og blir sentralt. Når nordmenns arbeidsinnsats utgjør over 70% av Norges nasjonalformue, er det opplagt at kunnskapsnivået til den enkelte er avgjørende for nyskaping av vekst, nå og i fremtiden. Både for å møte nye krav og nye og mer klimavennlige løsninger og generelle krav om innovasjon, trenger vi en betydelig satsning på kunnskap og forskning og innovasjon. Innovasjon er trolig den viktigste drivkraften for utvikling av samfunnet. De siste 200 årene har verden opplevd en økonomisk vekst uten sidestykke i historien. Veksten har medført en økning i levestandarden til et nivå få trodde var mulig for bare en generasjon siden. Tilvenningen til økningen har gått like raskt. Og det vil være utålelig for de fleste å gå tilbake til levestandarden, for eksempel i 1979, uten internett og mobiltelefon, for å nevne to viktige endringer vi har opplevd de siste 40 årene. Denne utviklingen er det nytenkende og innovative sjeler som står bak. Det er kanskje ambisiøst, men KrF har som mål at Norge skal være verdens mest innovative og nyskapende land. Innovasjon og økonomisk utvikling frigjør ressurser som kan brukes til andre samfunnstjenlige formål. Utvikling av nye og innovative ideer er ofte nyttig for flere bedrifter enn bare den som utvikler den. Nye og etablerte småbedrifter er i dette arbeidet helt sentrale, uten dem som stanser Norge. Derfor prioriterer KrF i vårt alternative statsbudsjett for 2012 mer midler til innovasjon. Vi økte støtten til innovasjonstiltak gjennom BIA, opprettholdelse av innovasjonsmøbel, forsknings- og teknologiutvikling i havbruksnæring, verdiskapingstiltak i landbruket og såkorn for nye investeringer, for å nevne noe, slik at nye prosjekter i små og mellomstore bedrifter kan sikres finansiering. KrF mener at næringslivet må bygges nedenfra, og at politikernes viktigste rolle er å legge til rette for gode og forutsigbare rammevilkår for verdiskaping. På denne måten kan næringslivet gi trygge arbeidsplasser og overskudd til fordeling til viktige fellesskapsgode. For vi må ikke glemme at det er det fremtidige verdiskapende næringslivet som skal bære kostnadene for kommende generasjoner. Økt satsning på forskning og innovasjon er sentrale suksesskriterier for et verdiskapende næringsliv. Så president, selv om målet er et stykke fram i tid, så har KrF et hovedmål for innovasjonen. Norge skal være verdens mest nyskapende land, for det er innovasjon og nytenkning som driver Norge fremover. Takk. Da blir neste taler representanten Terje Aasland. Aasland, vær så god. Ja, president, jeg synes det er en viktig debatt interpellanten reiser, og jeg har lyst til bare å understreke det. Jeg prøver, synes jeg, gjennom den runden som har vært nå, at Høyre prøver å framstille oss som litt negative til utgangspunktet. Det har jeg lyst til å understreke at det er vi ikke. Jeg har lyst til også å takke næringsministeren. Jeg får et svært godt svar og et omfattende svar på en viktig problemstilling. Så jeg bare understreker, president, vi er mer enn villige til å diskutere dette i tida fremover, for det er en viktig debatt. Vi ønsker å styrke den næringsrelaterte forskningsinnsatsen i Norge. Vi ønsker å bidra også til at næringslivet kan forske mer. Derfor har vi det fokuset som næringsministeren på en glimrende måte har redegjort for. Så synes jeg det blir litt søkt av Høyre å på en måte prøve å vise innsatsen på en annen måte enn det virkeligheten faktisk er. Fra slutten av 80-tallet fram til nå så har FoU-innsatsen i andel av BNP omtrent ligget stabilt. Fra 1,60 til opp til 1,80. Det var høyest for noen få år siden. Det laveste andelen var i 2004-2005. Så tror jeg vi liksom må basere oss på litt fakta i utgangspunktet for denne diskusjonen. Det er i dag over 36 000 årsverk som er knyttet inn mot forskningsinnsatsen i Norge. 36 000 årsverk.
Over 15 000 av disse i privat regi eller i næringslivets regi. Fantastisk bra. De gjør en fantastisk viktig jobb for å bringe norsk næringsliv fremover. Det en kjempeviktig innsats. Spørsmålet blir jo, det ensidig riktig bare pøse mer penger på, sånn som Høyre har inngang til i denne debatten? Det ikke grunnlag for å stoppe litt opp? Hvordan skjer fordelingene? Hvordan kan spille på instituttet og høyskolesektoren inn mot næringslivet? Hvordan kan få mest mulig effekt ut av de pengene som samlet sett benyttes i denne debatten? Den debatten synes jeg dessverre litt fraværende, men jeg synes også Høyre gjennom denne interpellasjonen delvis forsøker å fordekke det viktige spørsmålet. For det synes jeg helt sentralt, det synes jeg en viktig debatt at Stortinget engasjerer seg om i tida fremover. Jeg tror med fordel at mye av forskningsinnsatsen totalt sett kan dreies mot næringslivet. Men om det er institutt- og høyskolesektoren som skal være en del av det, ja, det synes jeg en spennende diskusjon. Eller om det stimulans til norsk næringsliv for å forske mer i egen regi, som det riktige svaret. Jeg mer enn villig til å ta den debatten. Det jeg hører veldig tydelig fra norsk næringsliv mange steder i det siste, det at de ønsker en nærere dialog og en mer tilstedeværelse gjennom instituttsektoren og høyskolemiljøet inn mot næringslivet. Jeg tror kanskje det den inngangen til denne debatten som blir særdeles viktig i tida fremover, nettopp for å se på mulighetene for å bygge kompetanse rundt den arenaen. Så det siste som avgjørende viktig. Jeg tror at vi i for liten grad, til tross for den forbedringen som næringsministeren fremskriver nå, så tror jeg vi må diskutere hvordan kan vi bli enda bedre til å kommersialisere og få verdiskapning ut av den forskningsinnsatsen vi legger ned. Vi har stort potensial, og alle tall viser at vi i utgangspunktet gjør det veldig bra i dette landet. Å kombinere kunnskap, forskning og verdiskapning. Det jo der vi helt glimrende. Det der vi slår Norden. Det der vi slår Europa. De kan ikke sammenligne seg oss med en gang på hvordan vi klarer å håndtere akkurat den situasjonen. Og det synes jeg et viktig og et godt utgangspunkt. Men vi tar, som sagt, debatten i tida fremover. Takk. Da neste taler interpellanten Henning Warlo. Warlo, vær så god. President, jeg glad for det siste innlegget fra lederen for næringskomiteen. Bortsett fra at det kjekt at man hos regjeringspartiene interessert i å ta debatten, jeg hadde håpet at vi kanskje kunne fått den debatten egentlig her i dag, og ikke en eller annen gang i fremtiden. For vi har nå gjort utallige forsøk på å få denne debatten i gang. Men det er jo litt pussig da at når man tar initiativ til en debatt om det som vi i Høyre mener et viktig tema, og ikke forsøker å angripe regjeringen, så blir man altså likevel beskyldt for å svartmale. Samtidig sier representantene for regjeringspartiene at vi har et potensial, vi har noen utfordringer, men når Høyre sier det samme, så det altså svart maling, forstår du den som kan. Min interpellasjon, i likhet med den interpellasjonen jeg hadde om et, skal vi si, om delvis det samme temaet til forskningsministeren i fjor høst, er jo strengt tatt egentlig bare nesten en lissepasning til regjeringen og til statsråder som kunne svart med å flagge noen ambisjoner. Men det er altså ikke det vi hører. Men jeg konstaterer da at næringsministeren også her i dag har sagt at målet ligger fast. Selv om representanten Heggø sa at 3%-målet ikke er et mål i seg selv, så må jeg da stole på at næringsministeren holder fast ved dette målet sammen med resten av regjeringen. Og vi har altså ikke fått beskrevet noen tanker eller noen strategi for tiltak som kan bringe oss nærmere målet. Det har vi altså heller ikke fått her i dag. Det har vært vist til at regjeringen har etablert en rekke tiltak, og jeg veldig klar over det viktige arbeidet som gjøres i disse sentrene våre, Senter for forskningsdrevet innovasjon og disse NCE-ene, Norwegian Centers of Expertise.
Men det er kanskje litt feil å gi dagens regjering æren for disse sentrene, for de ble jo etablert i årene under Bondevik II-regjeringen, i alle fall de første av de. De nye for energi og miljø, de er etablert under denne regjeringen, det er korrekt. Så vil jeg til slutt si at jeg tror representanten Holmelid var inne på et viktig poeng. For han viste til at offentlig støtte til forskning i næringslivet er større i Norge enn i våre naboland. Det kan godt hende er riktig, men resultatene er altså dårligere. Og han stilte spørsmålet, hvorfor gir ikke dette større resultater? Det er et veldig viktig poeng. Sverige, svensk næringsliv, har en forskningsinnsats på 2,7% av deres BNP. I Norge er det altså 0,7% for en større offentlig støtte. Så det er et viktig poeng som vi må ta debatten videre på. Statsråd Trond Giske. President, det er en viktig debatt, og det er stort engasjement på tvers av alle partier. La meg bare da slå fast at 3%-målet står fast. Men målet er ikke viktig i seg selv, det er hva det skaper av næringsutvikling og kunnskapsvekst som er det avgjørende. Det er helt riktig som representanten Vardo viser til at i Sverige så har man en høyere prosentvis andel av BNP til forskning og utvikling. Men vi har altså et 50% større BNP enn svenskan president. Så hvis jeg måtte velge mellom Sverige og Norge, så velger jeg altså Norge. Det at vi har en høy prosentvis vekst i BNP, for eksempel i 2012, på anslagsvis 2,5% som SSB sier, i motsetning til eurozonens 0,2%, gjør at vi må øke forskningsbudsjettene våre vesentlig mer for å holde tritt med BNP-veksten. Men det er ikke et problem, president. Det er jo en fantastisk gave at vi altså er verdens rikeste land, så noe riktig gjør vi. Og det er også et faktum at forskningsinnsatsen har aldri økt så sterkt i Norge som den har gjort under den rødgrønne regjeringen. Jeg var selv forskningsminister i årene 2000-2001, da vi overga stafettpinnen, president, i forskningsdepartementet til Høyre, så ble forskningsveksten året etter halvert i forhold til det budsjettet vi hadde, sammenlignet med budsjettet vi hadde lagt fram. Så det er ikke bare et spørsmål om hva man sier, president, men det er også et spørsmål om hva man gjør. Vi skal fortsette å øke forskningsbevilgningene, men vi skal også fortsette å sette oppmerksomheten veldig tungt inn på kvalitet, på å få mest mulig igjen for pengene, på å bygge disse broene mellom næringsliv og forskning, på å kommersialisere mer av forskningsresultatene våre, på å bygge et internasjonalt nettverk, slik at vi tar i bruk all den forskningen som også skjer internasjonalt, og på å spisse forskningen, ikke minst, president, der vi har spesielle fortrinn og der. Vil jeg vise til flere av de rødgrønne talerne her, som også snakker om dette med å ikke ha en næringsnøytral innsats, men å sette virkemidler, forskningspenger, kapital, kunnskap inn i de næringene hvor vi har helt spesielle fortrinn. Det er det som har gjort oss rik, president, og det er den strategien vi skal bruke for å forbli et godt land å bo i. Jeg tar engasjementet fra Stortinget med som en inspirasjon, både for næringsdepartementets ambisjoner på forsknings- og utviklingsområdet, men også på forskningsministerens arbeid. Og her er det jo også dette tverrsektorielle samarbeidet som er av stor betydning, at forskningsinstitusjoner og utdanningsinstitusjoner i enda større grad må se hva de kan gjøre for næringslivet, og at næringslivet i enda større grad kan nyttiggjøre seg den kunnskapsutviklingen som foregår i Norge. Dermed debatten i sak 1 avsluttet. Vi går til sak 2, som innstilling fra næringskomiteen om representantforslag fra stortingsrepresentantene Harald T. Nesvik, Per Roar Bredvold og Torgeir Trældal om en lovfestet fullverdig nettolønnsordning for sjøfolk. Det innstilling 151 S 2011-2012, jamfør dokument 89 S 2011-2012, og etter ønske fra komiteen vil presidenten foreslå at taletiden begrenses til 40 minutter og fordeles med inntil 5 minutter til hvert parti og inntil 5 minutter til medlem av regjeringen. Videre vil presidenten foreslå at det gis anledning til replikkordskifte innenfor en fordelte taletid på inntil 3 replikker med svar etter innlegg fra medlem av regjeringen. Videre blir det foreslått at dem som måtte tegne seg på talelista utover en fordelte taletid får en taletid på inntil 3 minutter, og det anses vedtatt. Første taler er representanten Svein Flåtten, deretter representanten Else Mai Botten. Flåtten, vær så god.
President, på vegne av saksordfører Elisabeth Røbekk Nørve, så har jeg gleden av å si noen ord om komiteens behandling av forslaget fra Fremskrittspartiet om en lovfestet fullverdig nettolønnsordning for sjøfolk. Næringskomiteen og Stortinget har nå gjennom mange år vært enige om at norsk skipsfart og den maritime klynge er en svært viktig næring for Norge. Og det har derfor heller ikke vært de store uenighetene om nettolønnsordningen. Og fra Høyres side så har vi hatt en litt annen inngang til dette ved at vi har lagt mer vekt på kompetanse og har hatt en litt annen modell i våre alternative budsjett, en modell som allikevel ikke avviker i kronemessig veldig mye fra det som regjeringen har hatt. Men jeg understreker det at vi har hatt en litt annen inngang til dette i forhold til kompetanse. På samme måte kan si som regjeringen har hatt en annen inngang til for eksempel rederiskatteordningen, hvor man måtte opp i Høyesterett for å få avklart at norske rederier skulle ha de samme betingelsene som man stort sett hadde ellers i Europa. Så det har vært litt forskjeller i hvordan man har sett på det, men stort sett så har det vært en enighet om at det maritime miljøet i Norge fortjener både komiteens og Stortingets støtte. I denne saken så pekes det da på at denne nettolønnsordningen finnes i de fleste europeiske land, og det er riktig, og derfor så er det viktig at vi har en ordning som er konkurransedyktig. Jeg har også lyst til å understreke, president, at for Høyres vedkommende så mener vi at man fremover, i tillegg til dette med kompetanse for norske sjøfolk og vektlegge det, også må se på hvor konkurransedyktig de norske registerne er. Og vi har hatt forslag i Stortinget om å se på innretningen av skipsregistrene. Vi har også foreslått samtidig å se på nettolønnsordningen i kombinasjon med denne utvidelsen. Vi har ikke fremmet et konkret forslag om hvordan det bør gjøres, men vi har bedt regjeringen om en vurdering av det. Vi synes det var et godt forslag for å kunne se på den maritime næringens utviklingsmuligheter videre for å være konkurransedyktig og ha en god kompetanse både på registrene og også hos mannskapene. Og derfor, president, så har vi da fremmet et annet forslag enn det som er innstillingen her. Jeg er litt overrasket faktisk over at regjeringspartiene velger å ikke bifalle et forslag som fra FRP, som i sin intensjon er prisverdig. Vi stemmer heller ikke for forslaget om å lovfeste, men vi vedlegger protokollen nettopp for å vise at vi mener at saken er god, den fortjener oppmerksomhet, og at det er et prisverdig forslag som ligger der. Og så får vi se hva som kommer siden. Siste ord er sikkert ikke sagt om nettolønnsordningen, men jeg tror neppe det blir nye runder om dens totale eksistens. Det blir mer runder om hvordan den praktiske utformingen skal være, og da tenker jeg først og fremst på en utforming som gjør oss konkurransedyktige i fremtiden totalt sett. Jeg tar opp det forslag som fremmer alene eller sammen med andre, president. Dermed har representanten tatt opp det forslaget han selv omtalte. Neste taler er representanten Else Mai Botten, deretter representanten Harald T. Nesvik. President,
Det kan vel aldri bli diskutert for mye den maritime politikken I denne salen her. Og vi som kommer fra kysten vet spesielt godt at maritim næring utrolig viktig for sysselsettingen og ikke minst for verdiskapingen I det hele landet. Ja, for vi snakker faktisk om en næring som har et komplett miljø og en samlet verdiskaping på nærmere 100 milliarder kroner. Rundt 100 000 mennesker jobber I denne næringen. Det sier noe om at næringens konkurransekraft viktig, og at det grunnleggende viktig med stabile rammevilkår. Så president, det fristende å si at når vi ut og får innspill fra denne næringen, det veldig stor entusiasme å hente rundt den politikken som nå blir ført. Både I forhold til næringens egen evne og vilje til å satse fremover, men også det at det investeres mye I de kloke hodene, ny teknologi, utstyr og innovasjon. Over hele linjen. Og næringen tydelig på at regjeringspartiet har en god dialog, og at det fungerer det samkjøret som vi har med dem. Og I 2007 så la regjeringen fram Stø kurs, som regjeringens maritime strategi, og selve grunnlaget for et sett av tiltak for å støtte opp om denne næringen. Det var svært viktig for å få den forutsigbarheten som næringen trengte. Konkurransekraften til næringen viktig, derfor så tenker jeg at denne nettolønnsordningen, som innebærer at rederier får refundert innbetaling av norske skattetrekk, trygdeavgift og arbeidsgiveravgift, kom på plass. Og I 2006 så foreslo regjeringen en utvidelse av nettolønnsordningen til å gjelde all konkurranseutsatt fart I nord. Og I 2007 så ble også sikkerhetsbemanningen på Hurtigruta inkludert I denne ordningen. Det var med å skape ro og stabilitet rundt ordningen og bidrag til rekruttering og opplæring av norske mannskap. Når det gjelder... jeg har også fått signal om at noen ønsker å se på taket til dagens nettolønnsordning som også ligger I, det her, I denne saken. Men det så langt ikke gjort noe anslag for dynamiske virkninger knyttet til om- og innflagging til nord. Til Nordregistret som følge av en økt refusjonsordning. Så her det på en måte et tidlig stadie I forhold til å fortsette den dialogen. Når det gjelder lovfesting av selve ordningen, så det ikke fryktet rundt regjeringens forutsigbarhet som uroen hos næringen. Men mulig mer frykt I forhold til FRP's eventuelle regjeringskammerater fra Høyre, Venstre og KrF. Arbeiderpartiet lever godt med den ordningen vi har fått på plass. Og I dialog med næringen kan se mulige endringer I ordningen knyttet til budsjettarbeidet. Men regjeringen har lagt inn I budsjettet nå for 2012 en videreføring av tilskuddsordningen med en overgangsbevilgning på 1,6 milliarder kroner. President, det fristende som minner om at I alternativt budsjett fra FRP ligger det heller ikke noe økning utover det regjeringen har lagt frem. Høyre har redusert og betraktelig, KrF enda mer, og Venstre vil helt ta bort denne ordningen. Så den verste usikkerheten næringen kan få, må jo være denne gjengen inn I regjeringskontoret I 2013. Et sammensurium hvor de fleste vil svekke eller fjerne ordningen helt. Da neste taler representanten Harald T. Nesvik, og deretter representanten Rigmor Andersen Heide. Nesvik, vær så god. Ærede president, kaller gjeng som forrige representant uttrykte på den neste valgtron som eventuelt skulle komme inn I regjeringen, det får vi ta en debatt på når den tid kommer. Undertegner I hvert fall opptatt av at det forskjellige partier som sitter I regjering og hvor de kommer fra, hvordan man gjeng eller ikke. President, representanten Else-May Botten henviste også til at til andre parti enn Fremskrittspartiet også har fortsatt å redusere ordninger. Ja, men jeg vil minne om at også enkelt av regjeringspartnerne til Arbeiderpartiet, som I dag sitter I regjering, også hadde en annen tilnærming enn det som ligger på bordet I dag fra regjeringen, når det gjelder en nettolønnsordning eller en refusjonsordning, men man finner frem til løsninger, og det vil nok også en fremtidig regjering gjøre, president. Det som faktum, at Norge har ingen nettolønnsordning for sjøfolk.
Norge har en refusjonsordning for sjøfolk. Og det er fordi at vi har et tak som fra 1. juli 2008 ble satt til 198 000 kroner som refusjon for skattetrekk, arbeidsgiveri og trygdepremie. Så det sier seg selv at en del av særlig offiserer ombord ligger over denne summen, og det vil si at for hvert eneste år som går, uten at man i hvert fall gjør noe med taket, så svekkes den ordningen som Norge har i dag. Og der svekkes vi også i konkurranse med de landene som har en fullverdig nettolønnsordning. En fullverdig nettolønnsordning, det beløper seg til hele denne summen og ikke noe tak. Danmark har blant annet en slik ordning. Og det er den biten vi er nødt til å konkurrere med, president. Og når man da det heller ingen vilje til å se på det som har med tak å gjøre, så blir det bekymringsfullt. Representanten viste til at man ikke hadde lagt inn et tallmateriale i taket fra noen partier. Det er jo riktig det, men det er jo derfor vi har til behandling det forslaget som ligger her. Men dette forslaget, president, det var jo nødt til å fremme før jul. Fordi at det er klart det at hvis du kan få på plass det viktigste og det beste, det vil si en ren nettolønnsordning, så må man fremme forslag i tråd med det, og det er jo det forslaget dreier seg om. Og da begynner ikke man å fremme opp forslag om alternativ før man i hvert fall har fått behandlet det selve forslaget, president. Det som forundrer meg litt, det er jo bakgrunnen for at regjeringspartiet stemmer ned forslaget. Og det er jo underlig da når man kan lese da følgende. Slik flertallet ser det, vil også en lovfestet ordning kunne endres. Og flertallet mener på denne bakgrunn at ordningens forutsigbarhet ikke kan knyttes opp til hvorvidt ordningen er lovfestet eller ikke. Ja, president, hvorfor skal vi fremme lover i dette landet? For lover kan endres. Bakgrunnen, president, for at vi fremmer en pasientrettighetslov, har jo nettopp for å lovfeste det, for da er du sikker på hvilke rettigheter som ligger der. Og det er helt andre prosedyrer og måter å jobbe på når du skal endre en lov, eller du bare skal endre en ordning som du har inngitt i ditt budsjettalternativ. Så det er klart det er betydelige forskjeller. Gi en betydelig større trygghet når det gjelder en lovfesteordning. Så sier representanten at den tilbakemeldingen man får ut fra distriktet er at det er regjeringen sin politikk som er det beste. Ja, det er helt åpenbart at undertegnede og representanten Botne på forskjellige plasser og får forskjellige budskap. For blant sjøfolka så er nettopp denne ordningen svært viktig, også å få på plass en nettolønnsordning som er lovfestet, for det gir en fremtidig forutsigbarhet som vi ikke har i dag. Og det er jo ikke så lang tid tilbake at man også åpenbart gjennom media ble kjent med at det foregikk en intern debatt i regjeringen om hvorvidt at man måtte skjære ned på en del av den summen som gis til nettolønnsordninger eller refusjonsordninger som dette faktisk er. President, Fremskrittspartiet ønsker forutsigbarhet. Vi ønsker at dette her skal stå i høysete også for fremtidig. Derfor er det viktig å få på plass en lovfestet ordning. Det er også viktig, ikke bare for sjøfolk, men for hele det maritime kløster, for hele industrien, fordi at det gir forutsigbarhet. Og dessverre så har vi sett en nedgang i antall personer som er innenfor ordningen, nettopp fordi at ordningen per i dag ikke er god nok. President, jeg tar herved opp til forslag som fra Fremskrittspartiet, som er inntatt i innstillingen. Da har representanten tatt opp det forslaget han selv omtalte. Neste taler er representanten Rigmor Andersen Eide, deretter representanten Irene Lange Nordahl. Andersen Eide, vær så god. President, vi sier ofte det at rederier er selve navet for at den maritime klynga i Norge skal bestå og videreutvikles. Verdiskapingen er stor, og det er den største næringen etter petroleumsvirksomheten. Det er derfor viktig at næringen har gode rammevilkår, og at disse rammevilkårene tjener hele den norske skipsfarten. Selv om KrF har en annen modell for refusjonsordninger, så vil vi at refusjonsordninger skal bestå. Jeg vil allikevel understreke at den har en konkurransevridende effekt i forhold til andre næringer, som for eksempel fiskerinæringer. Det er foreslått brukt 1,6 milliarder kroner til ordninger for 2012, og regjeringen foreslår som tidligere en begrensning
av de enkelte støttebeløp. KrF mener det totale tilskuddsbeløpet kan reduseres ved innføring av en endret modell som ivaretar norske sjøfolks kompetanse. Det har blitt argumentert med at nettolønnsordningen har ført til en sysselsettingsvekst, og at fjerning av denne vil føre til et ras av sysselsatte sjøfolk. I evalueringen av nettolønnsordningen som Econ Pöyry leverte regjeringen i fjor, kom det fram at tilsettingsveksten i perioden etter at nettolønnsordningen ble innført, kunne ha vært drevet av boomen innen offshore-markedet. Det er særlig slepebåter og forsyningsskip som har opplevd en sterk vekst i omsetning og i aktivitet. Det er derfor mye som tyder på at veksten i sysselsettingen heller skyldes markedsforhold enn styrking av sysselsettingsordningene. At veksten i sysselsetting innen slepebåt og forsyningsskip først oppstod 1 til 2 år etter at nettolønnsordningen ble innført, er nok en indikasjon på dette. Veksten i sysselsettingen er heller ikke unik for Norge, men omtrent det samme som i sammenlignbare europeiske land. I gjennomsnitt var veksten i sysselsettingen i sammenlignbare europeiske land på 17% i perioden 2001-2007. Veksten i Norge var i samme periode 19%. Rapporten forteller også at den ikke kan spore en særnorsk sterk vekst i sysselsettingen etter at nettolønnsordningen ble innført i 2002-2003. Rapporten konkluderer derfor med at veksten i norsk sysselsetting heller må forklares med markedsforhold enn med endring i disse sysselsettingsordningene. På bakgrunn av dette så tror ikke KrF at lovfesting av en nettolønnsordning er den beste løsningen for å øke sysselsetting i norsk skipsnæring. KrF støtter derfor komiteens tilråding om at forslaget ikke bifalles. Takk. Da er neste taler representanten Irene Lange Nordahl, deretter statsråd Trond Giske. Lange Nordahl, vær så god. President, Senterpartiet er opptatt av å legge til rette for satsing på den maritime næringen. Dette er en viktig næring i landet vårt, og det er et stort potensial for videre utvikling, ikke minst med den store optimismen som vi nå ser i nord. Norge er en av verdens største skipsfartsnasjoner, der norske rederier nå kontrollerer verdens femte største flåte målt i antall skip. Norge har et komplett maritimt miljø med en samlet verdiskaping på nærmere 100 milliarder kroner og om lag 100 000 ansatte. Senterpartiet og den rød-grønne regjeringen er opptatt av å føre en helhetlig maritim politikk for å sikre og skape arbeidsplasser i Norge. Og i 2007 ble regjeringen sin maritime strategi Stø kurs lagt fram. Regjeringen har satset på maritim næring gjennom konkrete tiltak, deriblant nettolønnsordninger for sjøfolk. I den sammenheng vil jeg nevne at denne regjeringens sin første statsbudsjett ble nettolønnsordningen utvidet til å gjelde all konkurranseutsatt fart i nord, og i statsbudsjettet for 2007 ble også hurtigruta omfattet av ordningen. President, nettolønnsordningen videreføres i statsbudsjettet for 2012, og regjeringen har gjennom budsjetttiltak aktivt bidratt til forutsigbarhet for den maritime næringen. Den politikken som den rød-grønne regjeringen står for innebærer kontinuitet og stabilitet i bevilgningen til nettolønnsordningen. Siden regjeringsskiftet i 2005 har nettolønnsordningen økt betydelig. Fra å utgjøre i overkant av 1 milliard kroner i 2005 og omfatte omtrent 9000 sjøfolk, utgjør ordningen nå 1,5 milliard kroner og 11 000 sjøfolk. Det er en økning på 50% i tilskuddsbevilgninger og i overkant av 22% økning i sysselsettinger. Med denne regjeringen har nettolønnsordningen som enkelttiltak vært en forutsigbar ordning uten at man har lovfestet ordningen, og den bidrar til å gi de maritime næringen fremtidsrettede betingelser for sjøfolk, samtidig som den legger til rette for rekruttering til yrket. President, Senterpartiet er opptatt av forutsigbare og fremtidsrettede betingelser for sjøfolk, og vi er opptatt av å legge til rette for videre satsing på den maritime næringen.
Nettolønnsordningen er et viktig tiltak i denne sammenhengen. Statsråd Trond Giske. President, på det maritime området har Norge verdensledende kompetanse og internasjonalt konkurransedyktige bedrifter. Regjeringen arbeider derfor målrettet for å ta vare på og videreutvikle det maritime næringslivet. Etter at regjeringen Stoltenberg kom til makten i 2005, har vi bidratt til å videreutvikle tilskuddsordningene til maritim sysselsetting. I 2006 og 2007 innførte vi nettolønn for alle skip i konkurranseutsatt fart i nord, medregnet hurtigruta. Vi har dessuten tatt et enda større og mer helhetlig grep for utvikling av maritim sektor. I 2007 lanserte vi en omfattende maritim strategi kalt Stø kurs, med fokus på vekst og miljøvennlig utvikling i de maritime næringene under visjonen om at Norge skal være en verdensledende maritim nasjon. En stabil og bærekraftig tilskuddsordning for sysselsetting av sjøfolk på linje med andre land i Europa er en bærebjelke i strategien, sammen med innføring av en ny rederiskatteordning. Etter europeisk modell etablerer dette forutsigbare og konkurransedyktige rammebetingelser for sjøfolk og rederier i Norge. Dessuten økte vi oppmerksomheten og utviklet en mer konkret satsing på maritim forskning, innovasjon og kompetanse. Den rødgrønne regjeringen står for kontinuitet og stabilitet i bevilgningene til nettolønnsordningen. Siden vi kom til makten i 2005 har nettolønnsordningen økt betydelig fra å utgjøre i overkant av 1 milliard kroner i 2005, og omfatt omtrent 9000 sjøfolk, utgjør ordningen nå 1,5 milliard kroner og 11000 sjøfolk. Det er en økning på 50% i tilskuddsbevilgninger og i overkant av 22% økning i sysselsettingen. Under sentrumspartiets styre ble det vedtatt eller foreslått en rekke endringer som bidro til å svekke nettolønnsordningen og konkurransekraft. I 2001 ble refusjonssatsen redusert fra 20% til 12%, mens man i 2003 foreslo uten å få støtte for det i Stortinget å avvikle nettolønnsordningen for utenriksfergene. Dette var altså under Bondevik-regjeringen, president. I 2003 ble refusjonssatsene senket ytterligere til 9,3% for skip i petroleumsvirksomhet. Jeg registrerer at opposisjonen fortsatt spriker i sine forslag til innretninger og bevilgninger til nettolønnsordningen. Venstre har de siste årene foreslått å avvikle hele ordningen. Kristelig Folkeparti og Høyre ønsker å redusere ordningen til bare omfatt sertifikatpliktige sjøfolk med et makstak på tilskudd per sjømann. For å komplisere det ytterligere er de stadig uenige om hvilket nivå dette makstaket skal ligge på. Representantens forslag inneholder to aspekter. En lovfesting av nettolønnsordningen samt at man innfører en fullverdig nettolønnsordning og fjerner såkalte særnorske begrensninger av ordningen. Når det gjelder førstnevnte, er det min oppfatning at en lovfesting ikke vil representere større stabilitet. Ingen lov er mer stabil enn flertallet på Stortinget ønsker. Selv om nettolønnsordningen var lovfestet, vil det likefullt kunne vedtas lovendringer i forbindelse med framlegg og behandling av forslag til statsbudsjett. Dermed underlegges ordningen de samme prosesser som vi har i dag, med en ordning som er fastsatt i forskrift. Det er nøyaktig samme flertallet, president, som vil vedta lover i Norge, som vedtar budsjett i Norge. Når det gjelder de påståtte særnorske begrensningene, så vil jeg påpeke at ulike europeiske land har ulike ordninger. Den norske nettolønnsordningen er minst like omfattende som refusjonsordningene i for eksempel Tyskland og Nederland. Regjeringen står for stabilitet, men vurderer rutinemessig behovet for eventuelle forbedringer eller justeringer av nettolønnsordningen i de ordinære budsjettprosessene. Regjeringen står, president, i motsetning til opposisjonspartiene, for stabile og konkurransedyktige rammevilkår. Vi er garantisten for fortsatt stø kurs for norsk maritim næring og den norske sjømannsstanden. Da blir det åpnet adgang til replikkordskifte, begrenset til inntil tre replikker. Første replikant er representanten Harald T. Nesvik, deretter representanten Frank Bakke-Jensen. Nesvik, vær så god. Herre president, først av alt så vil jeg få takke statsråden for vår innlegg, selv om jeg mye av det er helt uenig i. Men president, statsråden prøver å skape et inntrykk av at dette er en ordning som går veldig glatt, og som under denne regjeringen da har hatt en jevn økning. Ja, man hadde en jevn økning over tid, men de siste årene så har vi dessverre sett en nedgang under antallet sjøfolk som har vært innbefattet av næringen, jamfør regjeringen sitt eget budsjettforslag, som viste en nedgang i dette. I tillegg, president, så startet statsråden når han begynte som næringsminister, med brask og bram reise både hit og dit, gjorde en fenomenal jobb, og vi kunne se at det ble varslet fra statsråden og andres side
at nå skulle den store hjemflaggingen også skje, både fra herr Fredriksen og andre, så har det altså blitt en bråstopp. Og spørsmålet mitt til statsråden er følgende. Kan vi statsråden konkret foreta seg slik at vi ikke får en ytterligere nedgang i antall sjøfolk som er innenfor ordninga, slik at vi kan opprettholde det sysselsettingsnivået vi har? Statsråd Giske. President, dette var jo litt forskjellige spørsmål, fordi at om rederiene velger å flagge hjem eller ikke, trenger ikke nødvendigvis å påvirke antall sjøfolk som Norge har. Men vi mener at det er et selvstendig mål å ha flest mulig båter under norsk flagg, blant annet fordi at det gir oss større tyngde internasjonalt i internasjonale organisasjoner. Det å være en av de største sjøfartsnasjonene gjør at vi har større påvirkning på alt fra miljøregler til konkurranseregler i internasjonale diskusjoner. Så er det omgjort, president, at vi beholder et høyt antall sjøfolk. Det er en viktig del av klynga vår. Vi vet at både rederiene, verftene, leverandørindustrien forteller at den kompetansen våre sjøfolk har fra bruk av båtene og bruk av utstyr, det bidrar til teknologiutvikling også i disse norske bedriftene. Her ser jeg at opposisjonen spriker. Her har FRP mest å hente på et samarbeid med de rødgrønne, og det skal vi fortsette å satse på i årene som kommer. Da neste replikant, representanten Frank Bakke-Jensen. Og det ser ut som at vi deretter får en ny replikk fra representanten Harald T. Nesvik. Jensen, vær så god. Takk skal du ha, president. Når man hører posisjonsrepresentantene, så kan man jo få inntrykk av at nettolønnsordningen er noe som er høgd i marmor. Ble vedtatt av de rødgrønne en gang, og aldri må endres. Sånn er det jo, president, ikke. Det vi vet er at alle som driver næring blir påvirket av endret rammefaktorer, av at verden endrer seg rundt oss. Det er jo heller ikke sånn at det for Høyre er totalt uinteressant det her. Det er heller ikke sånn at Høyre er for uforutsigbarhet for næringslivet. Der tar statsråden helt feil, president. Det er også sånn at Høyre har fremmet forslag om rammevilkår for utenriks. Og en viktig del av det er jo hvordan de internasjonale skipsregistrene virker. I 2010 så fikk vi i et svarbrev fra statsråden beskjed om at også regjeringen Stoltenberg så at ting endret seg, og at man jobber nå med endret ordninger. Og spørsmålet mitt er, hvilke ordninger på nettolønnsordningen jobber man nå for å innrette den videre? Og hvordan går det med artsområdebegrensningen i samme saken? President, regjeringen legger opp til et stabilt rammeverk rundt den maritime næringen. Vi mener at vi har konkurransedyktige vilkår nå, både for rederiene og for det å opprettholde norske sjøfolk ombord i båtene. Og vi registrerer at opposisjonen er svært delt på dette, med særlig Høyre som pådriver for nedskjæringer, blant annet på støtteordninger for sjøfolk. Vi har sett på fartsområdebegrensningene, men vi har funnet også at det er veldig vanskelig å lage ordninger som ivaretar alle målene som vi har. Både med å sikre gode konkurransevilkår, sikre sjøfolk og sikre en god og effektiv næring. Så per i dag ligger det ingen planer om endring av dette regelverket. Og som representanten helt sikkert er klar over, så er en av de viktigste forutsetningene for et konkurransedyktig næringsliv, det er langsiktig forutsigbarhet, så man vet hvilke rammebetingelser man har å investere etter. Og det er også regjeringens målsetting på det maritime området. Da siste replikant, representanten Harald T. Nesvik. Nesvik, vær så god. Takk for det, president. Jeg vil gå litt videre i det sporet som er i min forrige replikk og uveksel med statsråden. Og det er knyttet til at altså Fremskrittspartiet sitt forslag som vi har til behandling her i dag, som dessverre blir nedstemt, det er en del av flere saker nettopp knyttet til rammevilkår for skipsfartsnæringen generelt sett, altså det maritime klusteret og maritime klynger. Det er svært mange avhengig av hverandre. I forbindelse med revidert budsjett 2011, så skrev regjeringen at på en nedgang i antall sysselsatte sjøfolk innunder ordningen, derfor reduserte man bevilgningen. I statsbudsjettet for 2012, så skriver man videre at det går en ytterligere nedgang, og man reduserer derfor bevilgninger ytterligere knyttet til sysselsetting av sjøfolk. Jeg stilte statsråden spørsmålet i sted. Hva vil regjeringen gjøre for å sørge for at man får en oppgang igjen i dette, nettopp for å sørge for at kompetansen forblir der?
at vi har norske sjøfolk der, etc. Og da er nettopp rammevilkårene viktige. Og vil statsråden foreslå noe i den scenen? Statsråd Giske. President, det å sørge for at vi opprettholder en betydelig andel norske sjøfolk, det er mange faktorer som påvirker. Rammebetingelsene for hele næringen er selvsagt det en av dem. Og det å sørge for at vi har norske rederier som også rekrutterer norske sjøfolk, det er en viktig del av det. Nettolønnsordningen bidrar til at det også er mer lønnsomt å ansette disse sjøfolka, men så er det jo også selvsagt et grunnleggende premiss at vi klarer å utdanne nye generasjoner sjøfolk, at den maritime utdanningen oppleves som attraktivt. Her har vi hatt en full gjennomgang av de maritime utdanningene for å se på hvordan dette systemet kan gjøres enda bedre. I verftspakken som vi presenterte våren 2010, så var jo nettopp dette med kompetansebygging, det med å sørge for at man driver med innovasjon i hele sektoren, at man har maritime klinger i regionene som bidrar til både oppmerksomhet om næringen og rekruttering, en viktig faktor. Så vi får fortsette å snakke næringen opp og gi et tilbud til unge mennesker som ønsker å satse innenfor det. Dermed replikkordskiftet omme. Stortinget går tilbake til den ordinære talliste, og det Bente Thorsen som neste, forløpig siste inntegnede taler. Representanten Thorsen har en taletid på inntil 3 minutter. Som også gjelder for de som heretter måtte tegne seg. President, det har vært en interessant debatt som viser at norsk skipsfart har enormt stor betydning for sysselsettingen. I noen landsdeler så har den mye større betydning enn andre, og Vestlandet skiller seg ut som den landsdelen med flest sysselsette, både direkte i næringen og blant leverandører som skipsverft og blant leverandører av tjenestytende karakter. En rapport som den maritime næringen på Haugaland og Sunnhordland har laget fra 2011 viser at en samlet omsetning i den maritime næringen i regionen stod for 35,12 milliarder. Dette er et formidabelt beløp, og vil absolutt anbefale alle som opptatt og interessert i skipsfarten og de ringvirkningene som den gir til andre næringer, om å lese rapporten. Regjeringspartiene skriver i sin merknad at denne regjeringen har satset på maritim næring gjennom konkrete tiltak og viser til at det gir næringen forutsigbare rammer ved at nettolønnsordningen videreføres i statsbudsjettet for 2012. Den videreføringen som vedtatt medfører at konkurransekraften betydelig svekket mot andre lands skipsfart. Leder av Maritimt Forum uttalte i forbindelse med regjeringens forslag til budsjett for 2012 at det heller ikke i år reguleres i sjøfolkenes ordning med hensyn til generell lønnsutvikling eller pris og inflasjon. Det statiske taket regjeringen innførte i 2008, det ligger altså fast, og dette betyr i realiteten at den norske ordningen hvert år svekker sin konkurransekraft, og at kostnadene ved å satse på norsk kompetanse nå om lag 25% høyere enn andre europeiske nettolønnsordninger. Dette viser at regjeringens politikk ikke ivaretar norsk skipsfart. Men jeg enig med det at den tross alt bedre enn enkelte partier som vil nulle ut ordningen, eller de partiene som har en politikk på området, som kun vil at nettolønnsordningen skal gjelde for offiserer. Dersom vi ser på utviklingen av antall norske sjøfolk i Haugaland og Sunnhordlandsregionen, og utenlandske sjøfolk på norske skip i perioden 1999-2011, så har de doblet seg, mens utenlandske ansatte har faktisk tredoblet seg. Dersom dette fortsetter, så står vi i fare for å tappe masse arbeidsplasser til sjøs. Dette kan også på sikt få store negative konsekvenser for leverandørene til skipsnæringen. En meningsundersøkelse blant rederier som Maritim Forum gjennomførte, viste at alle rederier mener at videreføring og styrking av refusjonen for sjøfolk er en av de viktigste sakene for næringen. President, Fremskrittspartiet mener at det av stor betydning at norsk skipsfart får forutsigbarhet og samme rammevilkår som de konkurrerer med. Derfor er det av stor betydning at de får lovfestet fullverdig nettolønnsordning for sjøfolk. Dermed debatten under sak 2 ferdig, og Stortinget går videre til sak 3. Det innstilling fra næringskomiteen og representantforslag fra stortingsrepresentantene Harald T. Nesvik, Per Roar Bredvold og Torgeir Trelldal om å oppheve delingsforbudet i jordloven, innstilling 152 S 2011-2012, jf. Dokument 810 S 2011-2012.
Etter ønske fra komiteen vil presidenten foreslå at taletiden begrenses til 40 minutter og fordeles med inntil 5 minutter til hvert parti og inntil 5 minutter til medlem av regjeringen. Videre vil presidenten foreslå at det gis anledning til replikkordskifte innenfor den fordelte taletid på inntil 3 replikker med svar etter innlegg fra medlem av regjeringen. Videre vil det bli foreslått at de som måtte tegne seg på talelisten utover den fordelte taletid får en taletid på inntil 3 minutter, og det anses vedtatt. Første taler Svein Flåtten, sakens ordfører. Deretter representanten Arne Haugen. Representanten Flåtten har et taletid på inntil 5 minutter. President, næringskomiteen har behandlet forslaget om å oppheve delingsforbud i jordlova fremmet av Fremskrittspartiet. Dette forslaget har jo blitt atskillig mer aktuelt enn det en kunne tro, i og med at regjeringen også har kommet med denne typen signaler i landbruksmeldingen. Når du ser på statistikken, president, så er det utrolig mange landbrukseiendommer som er bebygd med bolighus, og hvor jordbruksarealet er leid bort faktisk på opp mot halvparten av eiendommene. Vi snakker om 154 000 eiendommer, og det er også en stor andel som ikke har drift. Og det er klart at under dette ligger et betydelig strukturproblem. Og det har nok også regjeringen sett, i og med at man nå signaliserer i hvert fall i landbruksmeldingen at man har tenkt å gjøre noe med dette. Men jeg tror det er viktig, president, at dette ses i sammenheng med andre tiltak for å endre på strukturene i landbruket. Ikke bare delingsforbudet, vi snakker om boplikten, vi snakker om prisreguleringer. Så er det slik, president, at dette går jo også på å få mer hensiktsmessige bruksstørrelser. Og i landbruksmeldingen så peker jo nettopp regjeringen på at man skal øke produksjonen. Det er klart at mer hensiktsmessige bruksstørrelser vil være helt avgjørende. Og også dette med å selge areal som ikke gir grunnlag for egen drift, når vi vet at 48% av alle disse eiendommene er jord som er bortleiet. Og vi vet, og det er ikke noe man vet ved å befinne seg i denne salen, men når man snakker med de som driver denne jorda, og som sier at hvis dette var min jord, hvis jeg kunne få kjøpt den, så ville det vært en helt annen form for agronomi, ville drevet den på en annen måte, og sånn er jo med alt. Man vedlikeholder sitt eget hus, for å ta den analogien, på en bedre og annen måte enn det man gjør med et hus man bare leier. Sånn at dette med delingsforbudet har nok vært det som har vært det aller vanskeligste, og det har vært det lenge. En lokal bondelagsleder i mitt eget fylke, Vestfold, han skrev i, jeg tror det var Bondeblad, for et års tid siden, at det burde heller vært delingspåbud enn forbud. Og det sier litt om hvordan man oppfatter dette i næringen. Som jeg sier, president, jeg er glad for at regjeringen forsiktigvis kommer med disse signalene i landbruksmeldingen, men jeg må jo også si at det skulle vært gjort for lenge siden, og det har ikke manglet på anledninger. Det har vært foreslått flere ganger fra opposisjonen, fra Høyre, fra Fremskrittspartiet, fra mer eller mindre hele opposisjonen samlet, sånn at dette er en utvikling som kommer, og den er viktig for norsk landbruk, og den er viktig også for de målene som settes i landbruksmeldingen om økt selvforsyning, om økt produksjon. Det ligger jo i bunnen der at man må ha arealer som utnyttes mer effektivt. Og derfor er det også ikke overraskende å konstatere at også de rødgrønne denne gangen er enige om at det kan vedlegges protokollen. Høyre for sin del, og heller ikke de øvrige partiene, stemmer for å oppheve forbudet. Og grunnen til det, president, er, som jeg har vært inne på, at dette må ses i sammenheng med mer fleksibilitet i annet regelverk. Og det kan godt hende at selv om man gjør
oppmyker forbudet veldig mye, så kan det godt hende at vi ved en gjennomgang ser at kanskje skal man ikke fjerne det helt. Kanskje vil det være noen tilfelle hvor det kan være aktuelt å ha det. Men det kan bare en gjennomgang av dette vise, og den håper jeg at landbruksministeren tar. Han har sagt at han skal ta den. Ingen grunn til at vi skal vente på den i det hele tatt, sånn som vi har gjort med andre ting. Se og kom i gang. Det vil være veldig bra for norsk landbruk. Neste taler er... Tar selvfølgelig også opp forslaget. Hvis det var noe, var det det? Det var vel ikke noe forslag fra representantens parti, men han har forsvart innstillingen, og den skal vi komme tilbake til. Neste taler er Arne L. Haugen, deretter representanten Per Roar Bredvold. President, takk til saksordfører for, jeg vil si, en litt nyansert framstilling. En god redegjørelse for saken og den betydningen det har. Og som saksordfører sier, så ligger jo noe stortingsmeldinger om landbruks- og matpolitikken til behandling i komiteen. Og der det legges opp til å endre praksis i forbindelse med deling av landbrukseiendom, slik at det blir enklere å beholde og dele fra romslige tomter og selge tilleggsjord til eventuelle naboer. Vi i Arbeiderpartiet og hele regjeringsfraksjonen foreslår derfor at forslaget vedlegges protokollen, slik at vi får de her problemstillingene drøftet, som saksordfører og sier, i en større bredde når vi skal behandle meldingen. Jeg har sympati for opposisjonsmerknad, der de skriver, og jeg siterer, det er viktig at de her endringene både ivaretar behovet for en mer hensiktsmessig bruksstørrelse og muliggjør salg av areal fra eiendommer som for eieren ikke gir grunnlag for egen drift, samtidig som eiendommens attraktivitet som boligeiendom øker. Ja, president, men nærmere ettertanke så tror jeg det er en ganske god merknad. Men vi ønsker som sagt å komme nærmere tilbake til dette når vi skal behandle meldingen. Og jeg har da merket meg at opposisjonen også er begeistret for de grepene regjeringen nå tar i meldingen. Det må jeg si at det er trivelig å høre. Men jeg mener vi må ikke glemme formålet med delingsforbudet i jordloven, som er å ivareta ressursgrunnlaget på det enkelte bruk. Og det må også etter mitt skjønn være en balanse i de vurderingene som gjøres, som både ivaretar eiendoms- og bruksstrukturen, gjør selve ressursgrunnlaget, og ikke minst særlig grisgrendte strøk, ivaretar bosettingshensynet. Det siste kan i svært mange tilfeller være avgjørende for å lykkes med bosettingsmålsettingene i mange strøk av landet. Men dette må ikke gå på bekostning av at vi skal ha et aktivt landbruk over hele landet. Det betinger at det må satses på ulike brukstyper og størrelser. Dyrka jord må produsere mat. Neste taler er representanten Per Roar Bredvold, deretter representanten Irene Lange Nordahl. Bredvold. Herre president, Fremskrittspartiet har et forslag, og da fremmer jeg det. Så det er gjort. President, aldri tidligere har det vært så få landbrukseiendommer som nå. Aldri før har det vært så få selvstendige næringsdrivende innenfor matproduksjon som nå. Aldri før har det vært så få antall dekar som det produseres mat på som nå. Og aldri før har det vært så mange ubebodde gårdseiendommer, samtidig som det er nærmere 500 000 mennesker i Norge som kan tenke seg å overta et gårdsbruk, stort eller lite. Min og Fremskrittspartiets konklusjon av dette er at vi, det vil si Norge, uavhengig av sittende regjering, har hatt en feilslått gammeldags landbrukspolitikk, styrt etter ideer fra andre land enn de vi kanskje i nyere tid vil sammenligne oss med.
Oppi all denne elendigheten, eller skal vi si i hvert fall triste utviklingen, jobber dyktige kreative bønder kanskje dobbelt så mye som det er vanlig til en inntekt som halvparten av det en gjennomsnittlig norsk inntekt ligger på. President, med et regelverk som styrer den norske bonden nesten fra den minste avgjørelse til det store, gir dette lite rom for den kreative, nytenkende bonden. Hun eller han som har ideer om hvordan gården og dens bruksmuligheter kan gi grunnlag for en grei inntekt som samtidig gir rom for bolyst og livskvalitet. Jeg tror nemlig at det er i det det handler om hvis vi skal få det norske landbruket til å overleve og samtidig distriktene til å blomstre. Mange land, ja de fleste sammenlignbare land, har gjort dette, slik som våre naboland Sverige, Finland og Danmark. Jeg har nylig vært på en studiereise til disse landene for å lære og høre om deres skog- og landbrukspolitikk og hvordan den fungerer. I disse tre landene med noe ulike forutsetninger fungerer landbruket bra, og fremtidstroen er der. Det investeres selvsagt at dette er noe forskjellig fra land til land, men at også ungdommen er villig til å overta. Tilbake til Norge, president. Vi må gjøre en del grep for at det norske landbruket skal overleve og utvikle seg positivt fremover. Da er et av mange ting som må og kan gjøres, er å oppheve delingsforbudet i jordloven. Det må være opp til den enkelte eier av en landbrukseiendom hvordan hun eller han vil gjøre med den. Hvis det finnes en selger og en kjøper, og de blir enige om en avtale, mener Fremskrittspartiet at dette er selvsagt er til alles beste. Jorda blir solgt til en ny bruker som på denne måten vil kunne styrke sin eiendom, sin produksjonskapasitet og dermed kunne få en bedre økonomisk mulighet til å fortsette som selvstendig næringsdrivende innenfor matvareproduksjon. President, dagens lov er fra 12. mai 1995. Den er snart 17 år gammel, og på disse 17 årene har vi kun sett og opplevd negative tall for landbruket. I tillegg til i min innledning om utviklingen for landbruket, så er det også mange gårdsbruk som går med et underskudd, hvor gjennomsnittlig dette er på ca. 89 000 kroner per år. En annen ting blant mange flere er alderen på bøndene. Den er forholdsvis høy, og antall jenter som overtar er det motsatte, heller lav. Dette bør tilsi at noe må gjøres. Fremskrittspartiet registrerer dog at forslaget ikke blir foreslått forkastet, men at det vedlegges protokollen. En liten seier, men jeg ser med bekymring på fremtiden for det norske landbruk, når en så enkel ting som å fjerne et delingsforbud ikke kan få flertall i denne sal. At det vil komme om en stund er jeg sikker på. Vi får bare håpe at det kommer så raskt at det er noen attraktive gårder igjen som kan benytte seg av dette, og ikke minst at det er noen bønder igjen som vil kjøpe. Takk. Da har representanten Per-Ovar Bredvold tatt opp det forslaget han selv har referert til. Vi går videre på talerlisten. Neste taler er Irene Lange Nordahl. Deretter representanten Rigmor Andersen Eide. Lange Nordahl. President, i stortingsmelding nummer 9 2011-2012 om landbrukspolitikken som nå er til behandling i Stortinget, tar regjeringen til ordet for å endre praksis i forbindelse med deling av landbrukseiendom, slik at det blir enklere å beholde og dele fra romslige tomter og selge tilleggsjord. Senterpartiet støtter derfor flertallets innstilling i saker som vi behandler i dag, og skal ikke bidra til noen lang debatt i saken. Jeg vil kun knytte noen korte kommentarer til det som er omtalt i den framlagte landbruksmeldingen i forhold til deling av landbrukseiendom. Regjeringen mener det bør gjøres enklere enn i dag å kunne beholde eller dele fra romslige tomte eller bolighus som ikke ligger på tunet. Slik fradeling skal være i tråd med jordvernhensynet og med målene for landbruks- og matpolitikken. Der hvor samfunnsgevinsten er stor nok, for eksempel der dyrka jord går som tilleggsjord til bruk i drift, bør loven legge til rette for at eieren bør ha rett til å dele fra til slike formål. Dette krever konkrete avveininger som er tilpasset de lokale forhold. Og her, president, må vi vektlegge hensynet til den aktive bonden. Derfor er det viktig at delingsbestemmelsen fortsatt gir et handlingsrom for kommunene ut fra konkrete utfordringer i området,
For eksempel avhengig av om eiendommen ligger i et område med bosettingsmessige problemer, eller om den ligger i et mer bynært strøk. I praksis forutsetter dette at det foretas en konkret avveining, både av den eiendommen som vurderes fradelt og av resteiendommen. Regjeringen varsler i meldingen at departementet vil arbeide med løsninger som åpner for enklere fradeling, men som samtidig tar høyde for de utfordringene som gjør seg gjeldende i spørsmål om deling av landbrukseiendom. Delingsbestemmelsen i jordloven kan ikke ses isolert. Den har nær sammenheng med kommunens muligheter til å regulere arealbruken etter plan- og bygningsloven. President, den nye stortingsmeldingen om landbruks- og matpolitikken vil få en bred behandling her i Stortinget. Jeg ser derfor fram til en helhetlig debatt om den rød-grønne regjeringen sine klare ambisjoner innenfor dette viktige området i tida fremover. Her vil også de klare politiske skillelinjene i landbrukspolitikken komme klart fram. Neste taler, Rigmor Andersen Eide, deretter representanten Borghild Tenden. Schneid. President, siden det påpekt både i brev fra statsråden og i merknaderne til saken at dette er tema som vil bli omtalt nærmere og debattert ytterligere i forbindelse med behandlingen av landbruksmeldingen, så skal jeg fatte meg korthet. Vi i KrF er ikke like bastante i denne saken som andre representanter i denne sal. Vi ser at delingsforbudet gjør det mulig å sikre at landbrukseiendommer ikke blir svekket ved fradeling, og at dette bidrar til å unngå en reduksjon av eiendommens fremtidige næringsgrunnlag og mulighetene for ny næringsutvikling på bruket. Hovedårsaken til at KrF ønsker å se nærmere på delingsforbudet i jordlovens paragraf 12, er den mye omtalte leiejordproblematikken. Leiejord medfører mindre forutsigbarhet for bøndene som driver jorda, og i tillegg til at bonden får svakere incitamenter til å vedlikeholde jorda. Vi har i likhet med de andre opposisjonspartiene merket oss regjeringens liberalisering slik den fremgår av landbruksmeldingen. Dette ser vi på som et skritt i riktig retning, i positiv retning, og som et signal om at regjeringen nå forstår at en endring i jordlovens paragraf 12 kan være fordelaktig for å legge til rette for mer hensiktsmessige bruksstørrelser, samt at det muliggjør salg av areal fra eiendommer som for eieren ikke gir grunnlag for egen drift. I tillegg vil en liberalisering øke landbrukseiendommenes attraktivitet som boligeiendom. Da denne saken vil bli en del av behandlingen i landbruksmeldingen som får tida etter behandling i komiteen, så foreslår KrF at forslaget vedlegges protokollen. Takk. Neste taler, Borghild Tenden. Deretter statsråd Lars Peder Brekk. Tenden, vær så god. Takk, president. Vi har diskutert delingsforbud i jordloven en rekke ganger i Stortinget de siste årene. En av de siste tingene Lars Bonheim gjorde som landbruksminister var nettopp å foreslå å oppheve delingsforbudet i jordloven, fordi han og den forrige regjeringen innså at det var helt nødvendig, unødvendig regulering av bondens inntektsmuligheter og frihet til å disponere egen grunn. Dessverre trakk den nye regjeringen tilbake dette forslaget. Etter den tid er det med en jevne mellomrom fremmet tilsvarende forslag som det fra Fremskrittspartiet vi har til behandling her i dag. Blant annet har Venstre fremmet egne representantforslag om dette to ganger, og vi har gjentatt forslaget ved behandlingen av jordbruksoppgjøret de siste årene. Nå er mye allerede sagt, og vi har som nevnt hatt denne debatten mange ganger, så jeg skal nøye meg med noen korte merknader. President, bygdene trenger ikke bare folk som lever av eiendommene sine, de trenger noen som lever for eiendommene sine, og tar med seg andre spennende tanker og næringer i tillegg. Skal vi lykkes med dette, trengs det et mangfold av tilgjengelige eiendommer som mennesker har lyst til å leve av og for på en ny måte. Det er dette det dypest sett handler om. Og det er nettopp dette som har sett og vist bygdas fortrinn. Det er plass,
Det er muligheter til å lage attraktive eiendommer hvor vi kan bo, leve og utøve næringsvirksomhet til en pris som de fleste har råd til. Formålet med jordloven burde jo nettopp være å legge forholdene til rette, slik at arealene blir brukt på en best mulig måte for samfunnet og for den som eier arealene. Dagens forbud mot deling er et sterkt signal til norske borgere om at bygdas arealer er for bønder som tenker tradisjonelt. Opphever man dette, sender man sterke verdisignaler, at vi ønsker annerledes mennesker som ønsker å bo på en annerledes måte. Slik Venstre ser det, er det egentlig en verdisette bak vår tilnærming til problemstillingen vi nå diskuterer. Rent teknisk er det ikke så store forandringer. Kommunene vil fortsatt ha makt til å regulere mye gjennom planlovgivning. Men det er et grunnleggende verdisett som ligger i det å oppheve dagens forbud mot deling. President, så til konklusjon. Jeg registrerer at alle partier med unntak av FRP viser til at det er varslet en liberalisering av praksis på området, og at dette er et av momentene i den kommende behandlingen av landbruksmeldingen. Det er i og for seg utmerket, selv om det er et så aldri så lite paradoks, med tanken på at regjeringen, spesielt under landbruksministeren forgjenger, tidligere har vært opptatt av å stramme inn praktisering av delingsforbudet. Venstre er imidlertid krystallklare på at delingsforbudet bør oppheves, uavhengig av hva regjeringen har varslet at de muligens kanskje vil komme til å gjøre. For Venstre handler oppheving av delingsforbudet om mer enn landbrukspolitikk. Det handler om hvilke bygder vi skal ha i fremtiden, og hvilke mennesker vi vil stimulere til å bosette seg på disse stedene. Dagens delingsforbud i jordloven er direkte ekskluderende. Venstre stemmer derfor for forslaget til Fremskrittspartiet. Takk, president. Neste taler er statsråd Lars Peder Brekk. Deretter representanten Per Olaf Lundteigen. Statsråd Brekk. President, delingsforbudet i jordloven ble vedtatt i 1955 og skjerpet inn i 1965. Begrunnelsen for forbudet var at ressursgrunnlaget på landbrukseiendommene ble svekket ved fradeling over tid, særlig i forbindelse med generasjonsskifter. Det er også, president, en delingsbestemmelse i plan- og bygningsloven. Formålet med denne er i hovedsak å sikre planhensyn og en ryddig eiendomsinndeling. Å produsere nok, trygg og variert mat av god kvalitet er den viktigste oppgaven landbruket løser for samfunnet. Med den overflod av mat som vi har hatt hele landet de senere tiårene av egenprodusert og importert mat, så har mange av oss tatt det for gitt at vi ikke trenger å bekymre oss for at denne situasjonen forandres. Både verdens befolkning og Norges befolkning øker i midlertid. For Norge anslår Statistisk sentralbyrå at det innen 2030 vil være 20% flere innbyggere. Samtidig skjer det endringer i klimaet, og for å dekke de behovene som norsk matproduksjon øker. Fradeling og omdisponering til annet enn landbruk må ses i det perspektivet. Delingsbestemmelsene bidrar til å holde ressursene samlet. Dette fører igjen til at ressursene på en mer effektiv måte kan utnyttes til mat- og virkesproduksjon enn hvis enhetene splittes opp ytterligere på flere eierhender. President, etter min mening er det viktig å sikre at delingsbestemmelsene til enhver tid er tjenlige ut fra målene i landbrukspolitikken. Jeg har allerede gjennomført visse endringer i praksis for å oppnå dette. En oppmykning av praksis ved søknad om fradeling kan bidra til økt harmonisering mellom eier- og bruksstruktur, og kan dermed redusere ulemper ved å måtte drive jord på leiebasis. Fradeling av bolighus på landbrukseiendom kan bidra til et større utbud av boligeiendommer og mindre gårdsbruk for salg. Dette er positivt for bosettingen. Disse spørsmålene tok jeg opp i 2010 i et eget brev til kommunene. I brevet har jeg blant annet vist til at det i delingssaker må legges vekt på fordelene ved å unngå at jorda blir drevet på leiebasis. I tilfellet hvor selger ønsker å beholde bygningen av tun, så er videre at det er viktig at det settes vilkår om at både jord, skog og utmark selges som tilleggsareal til nærliggende bruksenheter i drift. Hvis det kan bidra til å styrke bosettingen, bør imidlertid kommunen også kunne vurdere å la selgeren beholde et noe større areal enn det som er vanlig for en ordinær boligtomt. President, Stortinget vil i løpet av vårsesjonen behandle landbruks- og matmeldingen. Det vil derfor være uheldig om jeg i dag skulle forskuttere den endelige løsningen på forslagene knyttet til delingsbestemmelsen. Videre prosess er betinget av den kommende gjennomgangen av landbruks- og matmeldingen,
matpolitikken sett i et helhetlig perspektiv. Jeg vil derfor i det følgende skissere de linjene som er trukket opp i meldingen uten å trekke noen endelige konklusjoner. Det ble gjort store endringer i eiendoms- og bosettingslovgivningen i 2009, som førte til et tydeligere og et enklere lovverk. Landbruks- og matmeldingen bygger i all hovedsak på at de juridiske virkemidlene er oppdatert i forhold til dagens behov. Delingsbestemmelsen i jordloven er imidlertid ikke endret fra 1995 og frem til i dag, og bestemmelsen utgjør i enkelte sammenhenger fortsatt et hinder for å åpne opp potensialet for mer aktiv bruk av eiendommen. Departementet har som nevnt gitt føringer til kommunene om hvordan delingsbestemmelsen skal praktiseres. Likevel er det behov for ytterligere grep slik at det gjøres enklere å fradele. En enklere delingsadgang vil kunne medvirke til at friske krefter slipper til på eiersiden. Dette åpner for nye muligheter for den langsiktige bruken av eiendommen og kan være positivt for bosetting og lokalsamfunn. I meldingen er det derfor lagt opp til en nærmere gjennomgang av behovet for en endring av dagens delingsbestemmelse i jordloven. Det blir replikkordskifte. Begrenset til inntil 3 replikker. Første replikant er representanten Per Roar Bredvold. Ærede president, det blir i denne saken om opphevet delingsforbudet i jordloven snakk om at man svekker landbrukseiendommer ved at man opphever delingsforbudet. Jeg ser på det heller som å styrke landbrukseiendommer ved at noen selger noe areal til en annen gård. Jorda er der, og den drives, og den vil bli drevet mer rasjonelt, og man vil få mer utbytte av den jorda. Er ikke det en mer riktig tanke å si at man styrker landbruket i stedet for å svekke landbruket med å oppheve denne loven? Takk. Statsråd Brekk. Ja, president, det representanten Bredvold her påpeker er jeg for så vidt enig i. Det som er intensjonen med de endringene som foreslås til landbruks- og matmeldingen er å styrke både landbruket, matproduksjon, men ikke også minst eiendomsretten. En mulighet for enklere fradeling av tomte skal, når vi jobber videre med denne saken, bidra til at vi både sikrer en aktiv matproduksjon, men også muligheter for å bo og leve i distriktene. Neste replikant er representanten Svein Flåten. President, representanten Haugen sa i sitt innlegg at jeg var begeistret for det som kom i landbruksmeldingen om dette. Det var å ta i. Jeg har skrevet at jeg var positiv til det. Nå hører jeg at statsråden sier i sitt innlegg at han vil ikke si noe konkret om hvordan han har tenkt seg å gjøre dette i praksis, fordi at meldingen er til behandling i komiteen. Og da er egentlig spørsmålet mitt, forventer statsråden at komiteen kommer til å gi, eller at flertallet i komiteen kommer til å gi signaler om hvordan dette skal ordnes i fremtiden, som han da vil håndtere det etter, eller skal han selv gjøre en gjennomgang av dette etter at meldingen er vedtatt som den ligger? Hvilke forventninger har han til komiteen i den sammenheng? Statsråd Brekk. Ja, president, jeg synes det er vanskelig for meg å stille forventninger til komiteens arbeid. Jeg tror på sett og vis at komiteen må behandle det her utifra de forutsetninger som er lagt i meldingen og de politiske holdningene som de ulike representantene har i komiteen. Men jeg er opptatt av å gjøre det som vi har skrevet og signalisert i landbruks- og matmeldingen. Jeg er opptatt av å gjøre det enklere å fradele jordbrukseiendom. Jeg er opptatt av på det viset å redusere leiearealet. Jeg er opptatt av at det skal bidra til å slippe nye krefter inn. Jeg er opptatt av at det skal bidra til at vi har mulighet til å få tomte rundt omkring i bygden, som kanskje er litt større enn i vanlig boligtomt, og som gjør at du kan berike bygdas liv med flere som bor der. Så intensjonen med det arbeidet er veldig klart. Vi vil da gjennomføre en normal høringsrunde, en normal arbeidsprosess på det, og vi tar med oss de signaler som komiteen og Stortinget vet her i forbindelse med behandling av meldingen. Siste replikant er representanten Per Roar Bredvold.
Ærede president, statsråden er veldig opptatt av at det skal være et aktivt landbruk over hele landet. Og da er spørsmålet mitt, vil ikke dette gå litt på bekostning av det å myke opp et delingsforbud, eventuelt fjerne det, når man skal ha et aktivt landbruk over hele landet? Statsråd Brekk. Nei, president, jeg synes ikke det er noen motsetning her. Hvis jeg skal forstå representanten rett, så mener han at det kan være en motsetning mellom det forslaget og det å ha et aktivt landbruk over hele landet. Gjennom å endre på delingsbestemmelsen, så ønsker vi å gjøre det mulig for gårdbrukere, produsenter, til å få overta en eiendom som de leier i dag, gjøre det enklere å overta dem for eie, og på det viset skapte tilhørigheter til egen eiendom som er viktig for norsk landbruk. Gjennom å gjennomføre forslaget om å gjøre det enklere å dele fra, så vil vi skape muligheter i hele landet, også til bosetting, som styrker bygdas liv. Så jeg ser ingen motsetning mellom aktivt landbruk i hele landet og det å forenkle, modernisere delingspolitikken. Stortinget går da tilbake til den ordinære talelisten. De talere som har til fore får en taletid på inntil 3 minutter. Det er Per Olav Lundteigen. Representanten Lundteigen er neste taler. President, delingsforbudet er hjemlet i jordlovens paragraf 12, generelt forbud som skal vurderes ut ifra 1. Samfunnsinteressene som skal tillegges stor vekt. 2. Er deling forsvarlig ut fra hensynet til avkastning? Formålet er og var å sikre og samle ressursene. I sin ideologi så var det strukturrasjonalisering. Spørsmålet er det hensiktsmessig i dag? Formålet med forslaget er da, som det blir sagt, å skape mer robuste og ressurssterke enheter gjennom da å endre det her sånn. Det var historiske erfaringer som førte til at vi fikk loven, for tidligere så var det ikke noen lovverk, og dermed så fikk du en oppdeling som førte til samfunnsøkonomiske tap. Spørsmålet nå er om forslag som går tilbake egentlig i den historiske linjen at vi ikke skal ha noe lovverk, om det er hensiktsmessig i forhold til det Fremskrittspartiet sier skal være formålet. Svaret er selvsagt nei. Vi har historisk og internasjonal erfaring for at et uregulert marked ikke fungerer slik som det her blir sagt. Fra Senterpartiet sier så er eiendomsrett og eiendomsplikt henger nøye sammen, fordi at hvis vi ikke har plikter, så er det da de kapitalsterke, enten det er norske eller kinesere, som kommer til å overta. Men for oss i Senterpartiet er det klart behov for endring av innholdet i jordlovens paragraf 12, og landbrukseiendommer, det er både bosted og næring, eller i mange tilfeller bare bosted, slik at vi må ha to ting i huet samtidig, både å tenke på en landbrukseiendom som bolig, og en landbrukseiendom som bolig og næring, president. Utfordringen i dag er altså å sikre et lovverk som gjør det i større grad mulig å få til romslige tomter som gir attraktive boliger for en rekke ungdommer som er interessert i det, samtidig som at vi legger til rette for bedre næringsmessig utøvelse gjennom tilleggsarealer, jord, skau, utmark, fordi at det å få eiendomsforhold som samsvarer med bruksforhold, det gjør en bedre forvaltning av disse her arealene mulig. Det som da er sentralt er jo det arronderingsmessige hensynet, samle teiger i mer geografisk samlet enheter, president. Men jeg vil advare mot at statsmakten blir for aktiv for å sikre det som kan være politisk styrte eiendomsrettspolitikken, fordi at det her er snakk om privatsrettslige forhold og skiftende tider, president. Tiende skifter, eiendomsrettsforholdet varer lenge, og derfor så skal den være tilbakeholden med å gå for aktivt fram. Men det er viktig å tenke på premissene for debatten, slik at vi altså kan oppnå de her to formålene, sikre flere attraktive boligenheter, samtidig som vi forsiktig legger til rette for mer aktiv næringsutøvelse for landbrukseiendommene. Flere har ikke forlangt ordet til denne saken, og debatten i sak 3 er da ferdig. Vi går videre til sak 4. Det er innstilling fra Finanskomiteen om samtykke til å sette i kraft en overenskomst mellom Norge og Costa Rica om opplysninger i skattesaker. Innstilling 153 S 2011-2012, jf. Proposisjon 36 S 2011-2012. Ingen har forlangt ordet i saken, og debatten er avsluttet.
Stortinget går videre til sak 5, innstilling fra Finanskomiteen om samtykke til å sette i kraft en overenskomst mellom Norge og Bahrain om opplysninger i skattesaker. Innstilling 154 S 2011-2012, jamfør proposisjon 37 S 2011-2012. Ingen har forlangt ord i saken, og debatten under sak 5 avsluttet. Sak 6. Innstilling fra Finanskomiteen om samtykke til å sette i kraft en endringsprotokoll til skatteavtalen mellom Norge og Barbados. Innstilling 155 S 2011-2012, jamfør proposisjon 38 S 2011-2012. Ingen har forlangt ordet i saken, og debatten under sak 6 avsluttet. Sak 7 referat, og det blir ringt til votering.
Stortinget går da til votering over dagens kart. Sak nummer 1 var interpellasjon. Sak nummer 2. Til denne saken er det satt fram to forslag. Det er forslag nummer 1 fra Harald T. Nesvik på vegne av Fremskrittspartiet, og forslag nummer 2 fra Svein Flåtten på vegne av Høyre og KrF. Forslag nummer 1 på vegne av FRP er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker for-knapp og sitter. De som stemmer imot bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. For forslaget stemte 24, mot stemte 71. Dermed er forslaget forkastet. Det voteres så alternativt mellom innstillingen og forslag nummer 2 fra Høyre og KrF. Presidenten antar at FRP støtter forslaget fra Høyre og KrF subsidiært. Innstillingen refereres. Dokument 89S 2011-2012, representantforslag fra stortingsrepresentantene Harald T. Nesvik, Per Roar Bredvold og Torgeir Treldal om en lovfestet fullverdig nettolønnsordning for sjøfolk, bifalles ikke. De som stemmer for innstillingen bruker for-knapp og sitter. De som stemmer for forslaget bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For innstillingen stemte 52, for forslaget stemte 43. Dermed er innstillingen vedtatt. Sak 3. Til denne saken er det satt fram ett forslag, og det er forslag nummer 1 fra Per Roar Bredvold på vegne av Fremskrittspartiet. Det voteres alternativt mellom innstillingen og forslag nummer 1 fra Fremskrittspartiet. Venstre har varslet at de vil stemme for forslaget. Innstillingen refereres. Dokument 810S 2011-2012, representantforslag fra stortingsrepresentantene Harald T. Nesvik, Per Roar Bredvold og Torgeir Treldal om å oppheve delingsforbudet i jordlova, vedlegges protokollen. De som stemmer for innstillingen bruker for-knapp og sitter. De som stemmer for forslaget bruker mot-knapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For innstillingen stemte 70, for forslaget stemte 25. Dermed er innstillingen vedtatt. Sak 4. Innstillingen refereres. Stortinget samtykker til å sette i kraft en overenskomst mellom Norge og Costa Rica om opplysninger i skattesaker, underskrevet i Paris 29. juni 2011. De som stemmer imot bes reise seg. Innstillingen er vedtatt enstemmig. Sak nummer 5. Innstillingen refereres. Stortinget samtykker til å sette i kraft en overenskomst mellom Norge og Bahrain om opplysninger i skattesaker, underskriven i Paris 15. september 2011. De som stemmer imot bes reise seg. Enstemmig vedtatt. Sak 6. Innstillingen refereres. Stortinget samtykker i å sette i kraft en endringsprotokoll til skatteavtalen mellom Norge og Barbados av 15. november 1990, undertegnet i Paris 3. november 2011. De som stemmer imot bes reise seg. Enstemmig vedtatt. Sak 7 er referat. Referatet er omdelt på representantenes plasser i salen, og presidenten refererer bare sakens nummer og forslag til vedtak. 151 og 152 foreslås vedlagt protokollen. 153 foreslås sendt energi- og miljøkomiteen. 154 foreslås sendt familie- og kulturkomiteen. 155 foreslås sendt kommunal- og forvaltningskomiteen. 156 og 157 foreslås sendt kontroll- og konstitusjonskomiteen. Og 158 foreslås sendt transport- og kommunikasjonskomiteen. Det anses vedtatt. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ordet før møtet heves? Så har ikke skjedd, og møtet er hevet.